Oss på Twitch, og velkommen til deg, Morten. Takk for det. Vi så heldige at vi har selveste sjakkpresidenten på besøk i dag, som skal spille simultan for aller første gang, Morten. Ja, på denne siden av rettet så blir dette første gang, det riktig. Jeg har selv spilt simultan, men mot sterke stormestre, men denne gangen skal også jeg forsøke meg mot mange samtidig, så det blir spennende. Ja, for jeg så deg vel faktisk på andre siden av et simultanbord i fjor, når du spilte mot Magnus. Ja, det riktig. Og da var det simultanoppviseren som suverent vant, som forventet. Ja, han vant vel alle partiene, gjorde han ikke det? Det var vel ikke noen som klarte å slå? Jo, han gjorde det. Det var en svenske som holdt lengst ut. Så det var jo litt irriterende det da. Ja, skal vi se hvor mange motspillere vi oppe nå. 12. 12 forløpig. Ja, det ganske lovende det. Jeg gjettet på 15, så får vi se om jeg dukker opp noen de siste 3 minuttene. Ja, har du store forventninger? Ja, så jeg har forventning at det kan bli hektisk og litt gøy. Sånn sportslig sett så har jeg jo veldig lave forventninger for min egen del. Det klart det, når folk vant til å spille simultan mot stormestre som klarer å huske brettene og har de nærmest i hodet samtidig, så blir jo dette for meg nå, blir jo 13 sjakkoppgaver for hver runde, hver eneste gang. Så sånn blir det. Ja, jeg ble litt overrasket når du sa du ikke hadde spilt simultan før, for det tenkte jeg, det sånn som en sjakkpresident må stille opp på i sponsorsammenhenger og sånt, men det var feil. Ja, jeg kunne gjerne, det har jeg gjerne gjort, det ser jo veldig gøy ut, men jeg tenker det sikkert veldig krevende, og det klart at de som behersker spillet best, behersker nok også simultan best, tenker jeg. Jeg har faktisk spilt simultan et par ganger i siste året, så spilte i Ila fengsel når vi var på besøk der mot noen innsatte, og det en krevende øvelse, altså, for det som du sier, når du kommer tilbake til brettet, så husker du jo ikke hva som var planen når du forlot brettet. Nei, og sånn for min del også, jeg har jo ikke det største åpningsrepertoaret, men det klart at en del av åpningene kan bli litt like også, så det å skille trekkfekkefølger og plutselig hva som var neste trekk og poenget kan jo gå litt i ball her, men vi får satse på litt angrepssjokk her, så kanskje det blir raske partier. Ja, det kan være en fordel det å gjøre unna en del partier i starten. Ja, og det kan jo da gå begge veier selvfølgelig. Men vi har gitt deg litt mer tid da, enn disse andre gamene og sånt som har vært på besøk, så håpevis kan det hjelpe litt på stressnivået. Ja, vi får håpe det. Nå får jeg spørsmål her om streamen har startet. Det var veldig fint hvis noen kan bekrefte at streamen har startet, for jeg fikk opp noen spørsmål da jeg prøvde å starte streamen i sted. Som jeg ikke pleier å få, så det var litt sånn dårlig tegn. Så nå skal vi se. Ok, så de viser meg... Ja, det virker. Streamen oppe. Ah, herlig. Takk skal dere ha dere i chatten der, som fikk ned pulsen min med en gang, for den begynte å stige. Så de som jeg spiller mot, de kan også følge streamen selv? Det kan de gjøre. Så... Det har de hatt litt glede av sikkert når de har spilt mot Arjan Tari og disse andre, at de har hørt litt hvilke planer de har lagt, og så har man prøvd å finne måter å forsvare seg på. Ja, da får jeg finne frem pokerspilleren i meg, og så får jeg legge ut noen triks her som jeg kontra med, og ja, det blir check race her etter hvert. Ja, men du får gjøre det lat så du har en helt annen plan enn det du har. Yes, men da er det ingen som venter på å bli godkjent, og klokka har blitt 7, så da tenker jeg du bare kan trykke på start, ja, så har du 13 motspillere. Ja, så får vi se, så får du guide meg i starten her, Erik. Yes, og hvis du nå ser under brettet, der det en sånn liten rød autosyklus, den er lur å ha grønn, for da hopper du automatisk til neste brett når du har gjort et trekk. Så da begynner jeg. Ja. Lykke til. Nei, det nytt brett nå? Ja. Ja. Ok, her blir det samme åpning hele veien også.
Og du har 2 timer og 19 minutter. Dette her er bare å stresse det, Morten. Ja, ah, det er greit. Skal vi se. Ja. Jeg har ikke joggeskoene på. Nei, for det er jo, altså jeg har spilt på barnesjakken på Stjernen, så har jeg spilt en del simultan, og da blir jeg svett. Ja. For det morsomste er jo da å se meg løpe rundt i tidsnød. Ja, ok. Her får vi jo litt forskjellige åpninger med sort, så det er jo bra. Så får vi jo se om, ja, her er vi i skandinavisk også, ja. Ok. Ja, vi får variere litt da. Ja, her skal vi prøve på en litt gøy variant. Ja, den er jo ikke jeg så glad i. Vi kjører på her i sentrum. Er dette moderne åpning, eller det heter Erik? Altså nå spør du vanskelig, jeg er heller ikke noe åpningsekspert. Nei. Ok, vi har en som ikke tar tilbake bonden her, ja. Men liker du at folk går inn i skarpe ting, eller liker du at... Jeg liker at folk går imot litt skarpe stillinger, jeg synes det litt artig. Så her blir det jo, jeg jo en klassisk gambit-spiller. Her ser det ut som det er flere som har tenkt å by opp til dans. Så her er det jo bare å se hvor tøff folk er, og her skal jeg spille litt riktig. Prøver den her også. Jeg fikk altså ikke gleden til å spille den gambiten, nei. Ok. Skal vi gjøre her da? Nei, får ta et posisjonelt helt stille parti her da. Vi er der, ja. Ok. Skal vi se. Ja. Ja, for nå er vi kommet litt ulikt på ulike trekk her, sant? Og det kan gjerne skje. For det kan være godt. Altså, det kan være godt enn at noen sitter fortsatt og tenker på åpningstrekket sitt i et eller annet parti. Så du vil nok ja. Komme langt i noen partier og kort i andre etter hvert. Ja. Oi, flytte hesten 2 ganger så tidlig, er ikke det mot alle prinsipper? Jo, det er det. Altså, av alle ting, så dette er det åpningen jeg spilte en gang, tror jeg, i enten 2007 eller 2012 i Praha. Når jeg, rett før jeg skulle ned og spille rundt, hadde bladd i en av de nye bøkene jeg hadde kjøpt, som heter Secrets of Opening Surprises, volume 6 eller 7, jeg vet ikke helt. Og så var det en litt sånn artig åpning, så jeg kunne jo ikke mer enn de 3 første trekkene, for jeg hadde sett diagrammet. Men det holder for meg det, så da spilte jeg den åpningen. Så det ble endte med remi mot en god spiller, så jeg har så vidt gode erfaringer med den. Ok, her har vi altså en spiller som tilbyr meg kanskje en form på bonde i begynnelsen her, uten at jeg liker jo å være den som angriper her. Skal vi se her. Ja. Jeg liker å ha initiativet. Mister jeg initiativet hvis jeg spiller den frem? Nei, men vi får prøve å forsvare oss litt også, da. Ja, jeg ser ikke noen grunn til å ikke prøve å forsvare den bonden der. Altså, du vil jo gjerne få opp bonden til C4 og springer den bak hvis du får lov til det. Ja. Tror det. Her er jeg litt mer kjent terreng. Ja, men du liker å offre bonde for å utvikle. Ja, men det er ikke så mange som har satt imot dette enda da. Vi ser hva er dette her for noe rart da. Spilte jeg C3 i steg? Hva var det jeg var på automatikk i? Det var jo veldig rart gjort av meg. Nei. Hva i all verden er det jeg har gjort her da? Nei, vi får bare tilby en bonde. Der har vi en som har tatt imot min innlingsåpning. Det var jo litt deilig da. Ja, det var hyggelig at noen fikk lov til å... Eller sånn at vi får lov til å se hva du har planlagt. Ja, det er veldig kjekt det. Skal vi se her. Ja, skal vi...
tillåta det då. Där, och så kommer det upp på G4 kanske. Nej, det var alldeles inte rörfritt i matchen. Men alltså, hvis løpet G4 kommer, så slår du vel bare med dronninga på D4, og så slår du tilbake med hesten hvis han bytter dronning? Det skal jo være mulig, det. Eller er det noen trikser? Det er jo sikkert langt ut av åpningsturen, og tror ikke du det? Jo, men vi kan prøve det. Skal vi se her. Det var en som ikke ville ta imot bonden min. Ok. Hva kan vi gjøre her for å gjøre det litt ubalansert på? Ja, vi bare tuller oss litt her. Der har vi en til som takket ja til min mor og Gambit. Det var jo veldig kjekt. Ja. Så da bør vedkommende nå slå opp hva er en moragambit og... Ja, det er helt riktig. Ja, jeg kommer vel opp i fem år her. Det var litt dumt det. Skal vi se her. Her har vi en som har åpnet litt for litt sånn passivt og vil ha et posisjonelt parti kanskje. Ja, det er mulig. Altså, ja. Skulle jeg ha testen min på H3, så hadde jeg begynt å regne på om jeg kunne slå på F7 allerede, men jeg kan jo ikke det. Eller F3. Men her kommer fort D5, og så må jeg trekke løperen min. Jeg tror ikke jeg skal slå. Jeg tror jeg skal spille litt til fattet her, så får vi se. Der kom den, ja. Her tror jeg kan kaste ut trekkene litt, så får vi se. Det kan jeg gjøre her også. Og når det litt tenkepause, da begynner han på nytt igjen, er det sånn det? Hva sa du? Når det litt tenkepause, da begynner han på nytt igjen. Ja, altså det, du kan nok få oppleve på et eller annet tidspunkt at alle andre sitter og tenker at du ikke er i trekket på noe brett. Så da får du en liten pause. Ja. Ok, da må jeg ha spilt fort. Er tempoet mitt, hvordan pleier jeg tempoet mitt nå? Er det raskt nok, tror du? Ja, jeg tror det. Altså, du har jo litt bedre tid enn det de andre har hatt, så jeg tenker at dette her må holde. Ja. Og spesielt hvis du lykkes med strategien din å avgjøre en del partier tidlig. Ja, altså, det, når jeg sier avgjøre partier tidlig, så mener jeg at enten har jeg vunnet det, eller så har jeg tapt det. Ja, ja. Så... Ja, nei, men vi får prøve oss her. Springer F6 så ut som fornuftig trekk, det er. Men skal vi se, da kan jeg med litt større trygghet slå der, tror jeg. Jeg har i grunn bare tatt tilbake den runden jeg tilbyder. Skal vi gjøre det, eller skal jeg gå for noe annet som er mer offensivt? Prøve å spille litt aggressivt her. Det er jo ikke noe å angripe. Nei. Kanskje vi skal gå inn i et spill uten dronning. Men jeg ser jo at folk, ja, her var en som har spilt H60, og når jeg snakket om å slå på F7. Yoda42 skriver i chatten at man sier alltid ja til Smith-Morra. Ja, Yoda42 er fornuftig. Oi, her lurer jeg på om jeg ender opp i noe gambit selv, altså, skal vi se. Ok, ja, kan det være noe? Nei, løper han ikke ut, jeg skal se. Ja, denne stillingen har jeg i hvert fall ikke hatt før. Skal vi se her, hva skjer nå da? Jeg ser det. Naturlig er jo å slå inn på F7 hvertfall. Ja, jeg må nesten bare gjøre det, altså. Ja. Det er folk på lukkene. Bishop Jone spør om du har lært noe av kandidatturneringen. Ah. Godt spørsmål. Var vel ingen som spilte så mye gambiter der, var det det? Nei.
Nei, det er veldig få som gjør det i toppen. Du kan kanskje se en eller annen... Nei, det var ikke det jeg skulle spille. Ja, for riktig, nå kommer jeg fort tilbake inn til det partiet der, for han trakk raskt, han eller hun, skal vi se. Her hadde jeg jo tenkt å spille D5, men det noe fare her med noe? Damesjakk, løper E2. Nei. Hva med slag der? Nei. Ja, jeg prøver. For det henger jo to ganger på D4 her. Jeg kan også spille løper E3. Der, vi får se. Der kom den, ja. Da kommer den. Men apropos kandidatturneringen, altså det var jo turneringen hvor vi fikk avgjort hvem som skulle møte Magnus Carlsen, og det ble, ja, han vi kallet Nepo, jeg klarer ikke hele navnet hans. Det en bra motstander for Magnus? Ja, det det. Du vet, når de var ung og vi drev og fulgte med når Magnus spilte disse ungdoms-VM-ene og EM-ene og alt som han deltok i på familiereiser og sånn, så var jo han, den ene spilleren han spesielt knivet mot, så jeg husker av og til snappet noen seire foran Magnus. Så navnet hans husker jeg fra langt tilbake i tid. Så, så det var jo... litt artig at det ble han nå. Han har alltid vært en god spiller, men jeg vet ikke om han i en periode av livet sitt har satset like mye på sjakk som Magnus. Og jeg er usikker på om han har like stor talent som Magnus, men det kan være noe med russisk apparat i ryggen her, at han vil satse litt mer. Han en av dem som har vært i teamet til Magnus, når Magnus har hatt VM-matcher mot andre? Jeg tror ikke det. Det er vel han og andre, han unge russeren som har vært litt i teamet der, Dubov. Ja. Men jeg ikke sikker, for han jo betegnet som en god kamerat av Magnus. Så en av de i sjakkeliten på Magnus kanskje har litt med å gjøre. Så ja, her har jeg lyst til å spille løpet D3 på en måte, men jeg har ikke rekt å dekke opp hunden min på D4. Du vet, dette sa jo jeg, dette var en stilling jeg fant på trekk nummer 3. En sjakkbok, men så husker jo ikke jeg noe mer her. Så, men, ja, kanskje jeg skal spille litt rart. Dette ser ikke ut som et godt trekk, men jeg prøver meg. Skal vi se, her jeg har vedkommende rokert. Ja. Og jeg må ha mer utvikling. Hvor skal jeg plassere brikkene mine da? Skal vi gå helt opp hit, kanskje? Tror jeg. Det er det jeg pleier å gjøre i de variantene. Likevel lokke fram H6. Ja, riktig. Ja. Her er jo H6 kommet. Så er spørsmålet. Jeg tror jeg trekker meg stille og rolig tilbake her, jeg. Og så får vi se. Her kan det bli et angrepsparti, ser jeg. Det liker vi litt. Og der kom et sentrumstrekk, ja. Skal vi se. Ja. Jeg tror jeg rokerer deg. Ja. Her bytter vi. Der kom... H6, ja. Ok. Har vi noen triks i hjernen her, da? Nei, ikke enda, tror jeg. Skal vi se, her spilles det fort. Her er en som har god tid, og tydeligvis er i hvert fall kjent terreng. Skal vi se her, skal det vel utvikle, ja, jeg lurer på om jeg skal gå hit, jeg. Ja. Men du spurte meg om kandidatturneringen, om jeg har lært noe, altså det jeg fikk erfare i hvert fall som alle andre, var jo at det var jo kanskje ikke de største favorittene som stakk av med seieren, så... Det, vi har jo sett at den kandidatturneringen kan være krevende for flere som står i en situasjon der de kan få en VM-matchplass. Og Gie spilte jo veldig godt, men det kan virke som at nervene tok han litt på,
på slutten da. Så för det verkar ju som det är liksom att alla slår alla i skiktet bak Magnus att att han är ganska klar nummer 1 men att det inte är någon utpräglad nummer 2 i världen ögonblicket. Nej, alltså det är ju det som är med Magnus att han på något sätt lockat på du ligger inte på toppen som han har gjort över så lång tid, så länge. Så han har varit på rankingtoppen i över 10 år och det det är ju bara ett bevis på att han är den den jämnaste och bästa spelaren, inte sant? Så ja. Nu är jag lite spänd på vad som sker här, ska vi se. Jag vill gärna behålla den vidarslöparen min här. Det blir en lite rar ställning här. Har du sett den här för Erik? Det här liknar inte någonting jag har sett för. Det är så det är för mig varje gång jag spelar ett chockparti. Ska vi se. Nej, jag tror att som sagt alltså jag är ju väldigt sån att jag må genomföra alla de här öppningsprinciperna för jag törr att gå till angrepp. Alltså du flyttade den hästen upp i angrepp med en gång. Jag syns ju det var dristigt. Ja, det var ju det. Det var den det är helt riktigt. Så det är ofta lite för att förvirra. Hvis jag möter en teoristark motståndare så är det ett väldigt uortodoxt trekk, men det är inte så. Jag tror inte det är så väldigt utfarligt sånt så att man det är mot öppningsprinciperna. Du ska ju inte flytta som bricka 2 gånger i öppningen. Det är helt riktigt det. Så akkurat där är ju alltså jag är ju gärna inte ett gott till förebild för nya schackspelare. Det må jag inte tyvärr bara inrymma. Så ja, när vi får pröva att spela lite att kanske mönstret i morgongamet här. Här är en med lite högt tempo. Men den succén som Magnus har haft, Morten, alltså hur viktig har den varit för norsk schack? Nej, alltså den har betytt allt. Så är det bara. Så det är därför vi sitter här nu och kan ha en sändning på Twitch och vi har ett projekt som heter Schack och samfund som är väldigt bra och det är ju spin-off-effekter av att vi har blivit så känt, alltså chocken som spel och aktivitet har blivit så känt genom Magnus då. Så det är klart att det kanske vi lägger skjul på. Så är det. Och det är ju väldigt bra, rätt och slett. Så men han sån får sin egen vad ska vi kalla det? Det är Magnus och kun Magnus som har sig själv att tacka för den utvecklingen han har. Så jag säger här är en lite intressant ställning för att okay, jag brukar lite tid. Men planen min var ju att gå till F5 som är ett väldigt starkt fält för en springa. Kanske lite senare i partiet, men det är klart att när hästen går väck så har löparen en utslagsmöjlighet här på F5 som är det fältet här. Du sa jag kunde bruka dessa pilar. Mm. Men det är hästen gick ner dit. Kan du se musen på hästen när jag flyttar den? Det kan jag. Ja. Det gör ju att han frigör det fältet, men det stänger också midlertidigt för rokaden till sort, inte sant? Ja. Så där är några svagheter här på G6 och sånt. F7 är den enda bonden och föran kungen. Så men jag har ju inte nog officerare eller nog tryck i angreppet egentligen och satt igång de stora broduljerna här. Men det klör ju i fingrarna. Men jag får bara få ut officerarna mina här och så ja, där kom det tack du snackat om i stället. Ja. Det var väl ett påslag att jag kunde slå här, sant? Ja, jag tänker att det må vara grejt för han må. Ja, men det är ett lamma nu så jag inte ser i stället. Att han kan och han eller hon kan slå på F3 med löparen. Ja, det har du helt rätt. Och täcka samtidigt, sant? Det har du helt rätt. Så det var, ja. Därför må du aldrig höra på mina förslag. Ja. Men så ska vi se här om inte jag kan finna på något tricks. Nej, jag har ju tänkt offra den bonden, så det kanske han står i slag, kanske han inte står i slag. Ska vi se här. Ja, här har vi ju fått en lite rar morra-gambi. Ska vi se här. Spørsmålet är om jag bara ska ta tillbaka den bonden nu kanske. Jag tror jag gör det. Okej. Okay. Riktigt.
Löper E6. Det däckar ju springaren, det gör ju det. Och samtidigt så stänger ju det löparträcket också in löparen på E7 här. Sant? Fordi att han spärrar på sin egen bonde här och löparen står där. Så det jag inte vill göra nu, det är att slå den hästen. Och då får vedkommande slått här och därmed igen möjliggjort att den bonden kan gå fram. Så akkurat som det nu så vill jag det stå. Och bara göra ett utvecklingsträck. Ja. Ska vi se. Och här har motståndaren spelat väldigt förnuftig, solid öppning. Så ja. Detta är inte min favoritställning. Så här har motståndaren fått mig ut på tunn is. Gott jobbat. Ja. Där kom oj sån, här så hade nog jag här måste jag tänka mig lite om nu var det något mönster i ordet mitt här? Ja, men så här vill du väl byta. Här tror jag att vi må lage någon gaffla här. Ja. Det var choppigt nästan att slå på C3 här, men jag tror vi ska slå där först. Men då har mot till att vara attack. Där kom där den. Ja okej. Okay. Här blir det luft i runt kungen detta vart nu. Detta kan bli ett gött parti. Ska vi se. Hur ska vi behålla den då? Han kan också motstånda fort angripa. Hvis jag går till G3 så kan ju fort H5. Så att hvis jag går dit så kan ju fort bonden rasa upp här. Ja, och du kan nästan inte spela H4 för han har både löper och drar. Nej, det kan jag inte. Och H3 vill jag heller inte spela egentligen. För då lagar jag ett anker, så det heter. Så att hvis den bonden går fram så kan den bonden gå fram och få så kallt napp. Då är det bättre med flat struktur bak. Nej. Jag må hit. Det var inte så gøy. Nej, men du har skapat någon svaghet runt, alltså han må ju rockera på ett eller annat tidspunkt sannolikt. Må det? Det vil jeg si. Det er ikke noen triks her på B7. Nei, jeg har den dekket. Nei, jeg mener her på B2. B2 er ingenting. Nei, jeg tror vi får gå for en liten gaffel her. Ja. Ja, han ska nog säkert välkomna rockera långt ja. Därför så var jag så bekymrad för att springa F8 här i stället. Okej. Okay. Ja, men kan vi göra något för att skrämma lång rockade lite då? Ta lite terräng här kanske. Och se rockerar du så kommer jag fort kanske. Ja, prøv å skri. Du venter ikke til han har rockert, og så angriper du, tar og skremmer på forhånd. Ja, det er min spillestil. Skal vi se, her er det litt... nå tror jeg altså vedkommende her... Ja, to slag i midten, ikke sant? Og så sa jeg i stedet i et annet trekk at F5 var et gunstig felt for springerne. Men jeg var jo ikke fullført utviklingen min her. Men jeg tenker, altså hvis du slår av springeren nå, så ville han enten gå om på dronningbytte og få miste rokaden, eller så ville han få tre bondeøyer. Det hører jeg heldig at disse på TV-en snakker om at det er så dårlig. Er ikke det et naturlig trekk? Men du har selvfølgelig flyttet den hesten tre ganger, da, så du har jo mistet litt tempo hvis du... Ja, det var rett med. Så spørsmålet er, kan jeg forstå beholde utviklingen min eller gjøre noe annet? Altså løper E3 kan jo være et trekk. Så har jeg dekning på den. Og med avslag så blir jeg stående igjen med dronning og bonde i sentrum. Spiller jeg springer F5, så ja. Så har jeg ikke noe mer å følge opp med sånn umiddelbart.
Så ante noe sånn her løp og C4 da med D5 tematikker med trussel på F7, men det går for lang tid. Nei, jeg spiller et anti-Morten, skal jeg. Sånn. Ja, det var dumt å glemme hva planen var der. Der har du simultanens farlige vesen, ikke sant? Så, ja. Får vi kongen i trygghet her? Jeg må kanskje skru opp tempo litt nå, jeg vet ikke. Ja, hva du startet med? 2 timer og 20, var det det? Ja. Jeg har ikke kommet langt i partiene her. Og hva skal vi se her? Dette en veldig rar stilling. Kanskje vedkommende hørte på streamen, og ja. Jeg ser det et spørsmål her, hvor lenge Morten har vært sjakkpresident? Ja. Det i 6, eller i dette min 5. periode. Og så var jeg vicepresident i 2 år før det. Men en periode, er det 1 år? Ja, det er det. Systemet er sånn nå at hele sentralstyret velges for 1 år av gangen. Det er litt uvanlig, og det kommer fort noen forslag til endring på det til en kongress. Fordi at det er vanlig gjennom at halve styret sitter i 1 år, og sitter halve styret i 2 år, litt for å sikre en form for kontinuitet da. Hva det som gjorde at du fikk lyst til å bli sjakkpresident da? Nei, altså først så ble jeg spurt om å gå inn i sentralstyret i 2014. Det sa jeg ja til da. Og så, kort tid før kongressen, så ble jeg spurt om jeg ville være kasserer eller vicepresident. Og så har jeg såpass lang organisasjonserfaring at jeg visste at kasserer kunne være ja, veldig pliktoppfyllende der og da. Og krevde litt god økonomisk kompetanse. Jeg hadde litt, men tenkte at kanskje andre har mer. Så da sa jeg at vicepresident var greit, og så tenkte jeg ikke mer over det. Og så ble jeg spurt om i 2015, da når Gjøran ga seg om jeg ville bli sjakkpresident. Og da sa jeg at jeg syntes det var for tidlig, jeg hadde for liten kunnskap til organisasjonen, og hadde en ganske stor respekt for den rollen og skulle tre inn i den, så jeg takket nei til det da, og mente jeg trengte litt mer intern kompetanse på sjokkmiljø og organisasjon der, og selv om jeg hadde annen organisasjonserfaring. Så, og så var det en sjokkpresident inne et år i mellomtiden, og når jeg da ble spurt på nytt, når vedkommende ga seg av jobbforpliktelser og sånn, så tenkte jeg at nå var tiden inne, og da takket jeg ja til det, og det har vært mye arbeid, men det har også vært veldig givende og kjekt da. Og kunne jobbe, og det krever jo mye. Mye ferier og fritid og avspasering går jo til dette. Men det er veldig kjekt. Det er det. Ja, hva er det egentlig en sjakkpresident driver med? Når han, altså vi ser jo du dukker opp på TV-skjermen av og til når det VM-matcher, og så vi som er i sjakkmiljøet ser deg litt på disse årsmøtene. Ja, nei, altså det er jo en egentlig ganske sånn mangesidig og variert jobb da. Så en ting er jo å lede selvfølgelig sentralstyret og ha alle de sakene som vi har oppe der og diskutere rundt de tingene som er der. Men så er det jo også å prøve å tenke helhetlig og litt sånn prøve å ta et perspektiv, litt sånn overordnet perspektiv, og tenke de store tanker da. Og det er jo veldig kjekt å kunne få lov til å være med på det. Og akkurat nå så har vi det siste jobbet med å lage et utkast da, til en strategiplan som Norsk Sjokk har trengt en god stund. Ikke har hatt faktisk, og det er jo veldig vanlig at organisasjonen har dette. Så, og det har ikke Norsk Sjokk hatt, rett og slett. Så, det her, ja, nå blir jeg grå litt inn og ut av sjakkpartiene samtidig som jeg prater her. Her har min motstander taket på hva som er dilemma i stillingen også. Ja, men du kunne avviklet i stedet med å slå den hesten eller gått til F5. Ja, jeg kunne det, vet du, sant. Nå begynner det å se skummelt ut, altså.
Ja, nu hänger det på B2 och på D5. Och om jag slår på C6 nu så tränger ju inte Moen 23 XX. Kanske det är Ole Christian Moen som har lurt sig in här. Och slå där, men han kan slå på C, nej på E3 istället för här. Ska vi se, dette, nå er dette partiet, jeg har ikke så store utsikter for lenger. Men hva med springer F5 nå? Ja, men da problemet her oppe på B2, ja. Som truer tårnet her, samtidig at du dekker på G7 og en sjokk fra min side, sant? Ja, men du slår løperen, du bryr deg ikke om det tårnet, du slår løperen hans. Ja, du er såpass sulten. Ja, ja, da ryker tårnet her nede. Ja, og så har du springer som kan hoppe inn på D6 med en sjakk. Og da går den enten i gaffel eller i en binding. Det er jo litt spennende. Og så henger det igjen på B1 for meg, skal vi se. Dette var en litt lang variant, skal bruke litt tid på den. Du har et poeng, skal vi se. Slag, her. Du kan prøve å sette piler mens du tenker nå. Ja, du tenker sånn. Dit. Og så dit. Nei, jeg begynte med springer F. Ja. Hvor langt får jeg vekk dette igjen, Ola? Sånn. Du begynte med den, selvfølgelig. Ja, sånn. Og så er det den. Ja. Men, ja. Ja, det er mange varianter som dukker opp underveis. Men, og så... Det kan selvfølgelig hende, kan hende at han står løperen først, da vi kanskje regner på det også. Ja, det er noe der. Og så er det noen sjokker på B4 her også, skjønner du. Ja. Her er mye her. For en enkel sjel fra Bergen. Ja. Ja, den her var litt kinky. Jeg har ikke noe sånn her. Jeg ringer B5, eller hun stopper den på B2. Nei, nei, dette her var krevende. Men, ja. Ja, har du noen... God forslag, Erik. Nei, bare, du taper bonden på B2, da, men jeg tenker, altså hvis han slår løperen først, da, så slår du tilbake med springeren, så det var ikke, så krise som jeg trodde. Men man får fortsatt slått inn på B2, da, men da kan du hoppe med springeren til D2, og så taper du bare en bonde. Nei, jeg går på den her, jeg. Ja, det får ryke den som ryker kan her, skal vi se. Ja, nu har jag gått upp något lite småspännande. Jag får lägga in en stock här först. Stackars jävla motspelarna, jag har ju väntat så länge nu. Jag måste speeda upp. Ska vi se. Där kom springaren, ja. Nu gör motspelarna min det som jag sa är ett gott fall för hästen, inte sant? Och inte rockert själv. Och slår jag här så kan han öppna med G-linjen. Ser ikke så veldig lystig ut. Men springeren kan ikke på skåler heller, kan han det da? Ja. Nei. Gå her først. Får tenke litt i mellomtiden. Der kom den, ja. Ja. Nei, utvikling. Skal vi se. Ikke her noe stikkmål. Nei, det henger på G2, ja. Hva er det? Bishop Jone skriver første slag i partiet. Jeg vet ikke, skal vi se om jeg klarer å finne partiet til Bishop Jone da? Ja. Ja, der har du jo spilt en åpning med lite slag, ja. Ja, det er litt ulikt meg. Men jeg får prøve å spille opp. Nei, nå spiller jeg bare høres uten å se meg om. Skal vi se, jeg kunne slå der, ja. Det var jo pisa. Hva har jeg gjort her da?
Ja, kommer väl inte ut igen. Jag förstår det. Då vill säga. Ja, det tror jag inte var så dumt det tracker där. För det är problemet när du får löpa den ut här och springa med står på E5. Och den står där och den är där. Så kommer det upp i dess öppning lite trubbel här på vifälten här. In mot kungen. Hvis løper eller dronning kommer opp her, det er jo fra min erfaring i disse åpningene. Men... Nei, men vi kan... Da har vi... Sånn. Der kom den ut. Da slår vi her på en. Ja, for du er trygg på at du kommer deg ut med den springeren, eller? Nei, det gjør jeg ikke. Men jeg har to slag på G6. Jeg har jo to der allerede. Der slo vedkommende. Den hadde jeg tenkt å ta her. Jeg skal bare sjekke at det ikke er en felle her. Det går bra. Her er vi dette partiet jeg ikke er så veldig optimist akkurat nå. Ja. Hesten der er fryktelig irriterende. Men du er såpass glad i løpeparet ditt at du har ikke lyst til å kvitte deg med? Nei, det er på så vidt ikke det jeg er mest bekymret for. Jeg er mest bekymret for en åpen G-linje med en bonde på F4. Ja. Så hvis jeg slår her, slår tilbake her, så må jeg flytte hesten, og la jeg si jeg gikk dit opp. Så kommer det fort masse krøll her med to løpere som peker opp i angrep. Og et tårn hit, og så hit. Så da er... Dette ser ikke så veldig gøy ut. Så på en måte vil jeg slå, men jeg kan ikke det. Så, om det finnes andre måter, det kan være det gjør. Hvis jeg for eksempel spiller den opp dit og heller pålamringen litt svak F-bond etterpå. Den er jo svak og litt irriterende også samtidig. Det er godt for at jeg ikke klarer å forsvare den. Og så spiller G3 på å jage vekk hesten da. Men... det er ikke sikkert at jeg en gang jager, for det er bare at motspanneren bare kan ha hesten stå. Dette kan ikke jeg regne på i et simultanparti. Nei. Jeg må bare prøve å trekke. Men du tenker at det å åpne den G-linjen er så viktig for motstanderen at han kan faktisk vurdere å bare gi bort hele hesten for å få den linjen åpen? Ja, det er ikke så lenge vi så i toppartiet der det bare ble gjort noe tilsvarende. Så jeg husker ikke hvilket selvfølgelig, men ja. Skal vi se her, nå skal vi spille litt på de hvite feltene her, skal vi se hva som skjer borte. Der kommer en tjakk, ja, men den har jeg heller ikke sett. Så nå... Ja. Her... må vi vel slå hit. Hva i verden har skjedd her da? Oi! Nei! Her er det bare dronning slår springer som er eneste lovlig trekk. Altså, det var sånn, kan jeg slå på F7 i sted, sant? Og så... Nei, men skal vi se, altså du kan gå dit, ja. Så du er ikke helt... Han har ikke fanget deg helt her nede? Nei, her har jeg antagelig gått rett inn i en gamme. Og jeg altså, ja. Jeg var jo helt blind i steg. Skal vi se, der kom den, ja. Men er det ikke fristende her å sette den løperen på C4? Så kanskje du kommer deg ut med hesten på... Nei, det er fristende, men det er ikke det, fordi det er en gaffel på C2 her. Nå skal ikke jeg gru samme feil to ganger nesten. Den må jeg beholde her. Så får jeg håpe at det er på tid til å jogge vekk springeren. Nå vil vi se her. Her kommer det ekle trekk på rekke og rad. Ja, det gjør det. Nå vil vi se her. Oi, oi, oi. I god lyse her vi spiller mot her, må jeg si. Men, skal vi se, jeg får prøve å legge inn noen mottrusler. Kan jeg slå på C6? Så er det slag og dronning. Sånn.
F4 kan jeg vel ikke spille på grunn av pasongregler, ikke sant? Opprettholder bare trussel da. Nei, her har du vel røpet din kvalitet, tror jeg, har ikke det den? Uansett hva vi gjør. Slår her, jeg. Ja, dette er et mye roligere parti, så... Dette ligner mer på stillinger som jeg spiller. Akkurat. Her blir den slått tilbake igjen. Skal vi se. Og hvis vi nå teller opp, så har jeg 2 tårn og 3. Nei, jeg har forholdsvis ikke tapt noen offiserer på dette. Nei, det har tapt en bonde, men han har en isolert singlebonde i midten der, og en kongestilling som kanskje ikke er helt topp. Ja, og så er det vel et annet poeng i stillingen også, men jeg skal ikke snakke for mye her nå, skal jeg ikke ha å gjøre noe lurt. Han har jo litt dårlig utvikling, sånn. Skal vi se her. Ja, dette her er jo en litt gøy stilling da. Skal vi se her, her er noe taktisk, skjønner du. Kan jeg spille D4 her, Erik? Jeg trodde faktisk du skulle være enda tøffere her nå. Ja, hva er det? Jeg satt og vurderte om de ikke hadde å spille noe sånt vilt som sprigger for eksempel D4, bare for å få dronningen opp til H5. Men det funker nok ikke, da. Men, Det er jo gøy at du vurderer, for det viser et fint frisinn her. For av og til må man ha det. Så, men ideen er litt av det samme. Det er nok flere motiver her også, skjønner du. Jeg har ikke tid til å regne til bunns, men instinktet mitt gjør at jeg kan spille D4 her. Så jeg bare gjør det. Det var masse dekning der, men det var jo en grunn til at jeg gjorde det. Skal vi se. Så var problemet det at jeg kunne vurdere å spille dame D4 her og skape mottrussel, sant? Men så kommer jo GE5. Men da får du hvertfall tilbake en bonde da, på... På D6. Nei, det gjør det ikke, for du må forsvare tårnet ditt, selvfølgelig. Ja. Så. Men jeg... Men jeg har kanskje noe annet, skal vi se. Hvis den er 5 komma, kan man løpe og slå F7 da, kanskje? Kongen slår F7. Og dame C4, er det noe gøy? Nei. Ja, kanskje. Ja, jeg går litt uansett. Jeg får fremprovosere E5, så får jeg mer liv i løperne min. For kvaliteten anser jeg som kanskje tapt. Så får vi se. Her gikk vi inn i den varianten, ja. Ja, for da var tanken at hvis du slår med springeren, og så slår han på B2. Nei, jeg vet ikke om jeg skal levere og slå med springeren, spille et veldig rart trekk og slå med bonden. Ja, og så har springer D6. Så da får jeg litt kompensasjon for å ha ødelagt bondeutdelingen min foran kongen, ikke sant? Ja. Jeg kan jo også sjokke først. Ja. Kan jeg... Ja... Jeg tror jeg gjør det. Skal vi se... Ja, nå var jo den min variant her da, om jeg skulle... Har jeg tid til å slå her på F7? Det var det jeg lurte på. Der. Hit.
Och dit så kommer man komma till den då. Och hvis jeg då slår vedkommende dit. Har jeg då en farlig overlekker her? Altså du tror også å slå på C6? Ja da, jeg gjør det. Men då ikke sjokk for da kongen dit, så det lett å glemme det. Ja. Men det oppholder en trykk. Men fortsatt må man bruke et trekk på å flytte tårnet da, hvis du slår på C6. Ja, det ett poäng. Vi kastar oss ut i det. Här är ju inte det viktigaste att vinna. Haha. Nej, vi måste klinka. Vi måste utnyttja det faktum att han har chockat. Ska vi se. Här måste vi tänka fort. Dit. Ja, här har vi fått en sån här klassisk kedelig moragambitåpning. Ska vi se om vi kan Ja. Ja, men du ser noe sånt. Nå ser, har jo ikke jeg sett langt nok i det hele tatt. Så nå er jo løper E6, er jo svår her. Ja, men da må du i hvert fall slå på Ja, jeg må det. På C6, men ja. Nei, du er i vanskeligheter her, det ikke noe tvil om det. Ja, da, jeg det. Og ikke tids, jeg kan ikke skylle på tidsnøden en gang, vet du. Kan ikke det, altså da har folk i chatten også lagt merke til det at du faktisk har 2 timer pluss 20 minutter per spiller. Ja. Men tilbake til livet som sjakkpresident, du har vel noen oppgaver også inn mot FIDE, har du ikke, og der har det vel skjedd litt forandringer det siste året? Ja, det har vært for så vidt veldig kjekt. Jeg har jo vært delegat på en del kongresser og jobbet mye inn i det internasjonale der. Og det har vært veldig kjekt, og vi har fått til ganske mye i det internasjonale arbeidet der. Vi har fått 3 komitémedlemmer inn i ulike komiteer. Og det er historisk, så mange internasjonale representanter har ikke vi hatt. Så det har vært veldig, veldig kjekt. Og så har vi jo vært med å påvirke FIDE sin kursendring litt med politikk, og hatt litt møter med FIDE i perioder. Og det å få lov til å endre noe som ikke har vært så bra, det føles jo meningsløst, både personlig, men også på vegne av norsk sjakk da. Så det er jo veldig kjekt. Skal vi se her, her var det noen tactics jeg så i sted. Og det var jo hvis jeg slo dit. Ja, jeg tror jeg står der på. Det er sikkert mine beregninger holder til mål her. Vent, han gaffler. Nei, det gjør han ikke. Du har dekning med dronninga. Unnskyld. Ja. Ja. Ja, dette er jo en stillingstype som jeg ikke kjenner i det hele tatt. Skal vi se, hva gjør vi her da? G4, er ikke det gøy? Nå har jo motspilleren min, jeg vet ikke bare for å tagge meg, men det heter jo en springer i... Hva heter det? En springer i... Han springer om rande i stedet i kjande. Derfor er det tyske uttrykket. Og her er jo begge springerne på kanten, ikke sant? Og det er jo... Men grunnen til at han går ut på kanten nå er vel at han har lyst til å spille F-bonden fram, så spørsmålet er vel om du er redd eller ikke? Ja, jeg skal prøve å se om jeg kan ta litt terreng her først, og så har jeg en subtil trussel her. Ja. Skal vi se her. Ja, så var planen min å slå her. Og der kom der et tårn der, ja. Ja, da... Det er jo litt av den trussel jeg hadde etablert og observert da, antar jeg. Vi ser, men den kongen er jo enda ikke i trygghet. Nå er det. Altså, det går hit med en enkel trussel. Ja, men det er ikke så lett å forsvare den. Nei, det hjelper ikke, for da kommer løper. Nei, det gjør det ikke. Nei, jeg skal utvikle meg, og jeg skal gå hit, så ikke den springeren får slått seg ut på vanlig vis. Eller dit.
Jeg har jo nettopp sagt han springer om randet i stedet i Kjande. Ja, det går hit. Men hvordan ligger jeg an så til? Hvor langt har vi kommet til partiene nå? 11 trekk? Jeg har en følelse av at dette går litt sakta. Altså, du har brukt 50 minutter av... Så du har brukt en tredjedel av tiden du har trent på 11 trekk. Jeg tror man begynner å kaste ut litt trekk her inn. Hvis jeg vedkommende skjønte trusselen min, så var B4. Nå får vi begynne å spille litt posisjonalt. Fikk et fint felt. Nei, da er det et fint felt der som vi etterlater. Hva kan vi gjøre med det da? Nei, jeg kan jo nok en gang foreslå G4 da. Ja, skal vi spille G4 her? Det er jo hypert. Ja, du skal få det så du vil. Kan du skytte på etterpå? Sånn, da dekker vi tårnet vårt med dronningen. Nå har jeg rockert, så nå tror jeg at dette kan gå, skal vi se. Hvis jeg slår dit nå... Hvis han slår løpet, så slår du tilbake med springer. Ja, det er et tema som vi kjenner litt igjen, skal vi se. Der kom den, ja. Da tror jeg må slå meg ut hit, det var planen. Du skal ikke jage bort springeren først? Nei, for det... Neida, løperen dekker jo etterpå også. Ja. Skal vi se her, da gikk tilbake dit, ja. Hva med konge H5 her? Du mener dronning H5? Dronning H5, men det er kanskje ikke noe mer enn evig sjakk? Jo, det må det være. Han rekker ikke å slå den springeren, tror jeg. Ja, dette ser jeg bare litt lovende, skal vi se. Eller jo, han dekker selvfølgelig F-boden hvis han slår springeren. Skal vi se her. Ja. Kan hende at du skal ha springeren på F5 først. Ja, jeg går hit først. Ok. Tilbake med springeren, ja. Her spilles det fort. Da kan vi gå opp hit. Kanskje vi er... Ja. Der, ja. Da er det vel å slå her. Og da slår vi der med sjakk. Der kommer rokade der, ja. Nei, det kommer tårn der. Det er ikke den beste koordinasjonen vi har hatt her. Det er noen gaffler og trusler her nå. Ja, nei. Altså, det er en springer D3 da, som var litt ekkel, men... Ja, det så ikke jeg på. Skal vi se her, der kom den opp. Ja, skal vi se her. Kan vi springe E5 her da? Ikke det litt spennende? Henger der, er det skummelt? Ja. Det gjør at du må flytte tårnet etterpå, i hvert fall at du ikke får... Ja, eller rockere, ja. Ja, jeg offrer noen bønder her hvis vi må. Skal vi se. For de gode sjokkspillere som ser på dette her nå, så må jo det være grufullt. Men altså, jeg har jo hørt noen rykter om at du slo noen svært gode sjokkspillere i forrige uke. Ja, jeg fikk noen F5 da. En på netten 2-5 her. Det var jo litt gøy da. Så fikk jeg en liten triks. Her ligger det kanskje et offer i luften på G4 nå. Nei, nå er det for mye dekk. Ja, jo, det er 3. Men er kanskje det også måten å klare å slå noen av disse her toppspillerne? At du går inn i litt skarpe ting i stedet for å prøve å utspille dem i posisjonelle stillinger?
Altså det spørs hva det for noe. Du, hva skulle du kalle det, i stillinger som veldig ubalanserte, så kan det jo være vrint å holde oversikten. Det kan være litt triks der, og det kan gjelde for begge sider. Så i hurtig fartsdisciplin, så jo det helt klart et forsøk. Men de gangene jeg har slått bedre, godt bedre spillere enn meg selv i langsjakk, så har jeg en fellesnevner, det at jeg har spilt sort alle gangene. Og det seks partier jeg har slått sånn 400-500 reitede spillere høyere enn meg, og det er noe tragisk fordi at man har en veldig sterk forventning om at man skal vinne, og at man man overspiller, ikke sant? Og i hvert fall med hvit. Og så har jeg da kunnet kontret litt på slutten, så det har jo vært veldig greit. Jeg vil bare prøve. Dette partiet har anser jeg som tapt, så her må jeg bare... Så kan vi jage vekk den, tenker jeg, som er plagsom. Så var det den. Så spørsmålet er hva jeg skal gjøre her, om jeg skal slå på D6 og prøve å angripe litt, eller om jeg skal... Jeg tror ikke det er noe. Slå på C1. Ja, for jeg ser ved siden av disse brikkene, så står det pluss 7. Så du ligger ganske mye materiell ned her. Ja, riktig. Pluss 7. Ja. Riktig. Det er jo da et tårn og noen bønder, det. Eller, ja, akkurat nå er det jo det. Går vi for strupen her, eller hva gjør vi? Ta med noe drikke, ikke mens? Ja, nei, for den... Du må i hvert fall ikke la han bytte av mye ting her, altså du må finne en eller annen måte, altså du har jo en konge på, ute på tur der, så på en eller annen måte må vi jo... Altså kan jeg slå på D6 og ture rundingen, sant? Og så turer jeg for så vidt den, så, men så kan dame E8, men så kan jeg da slå, nei, så jeg sjakker, ja, gå imellom, nei, ikke noe særlig action der. Nei, det var litt traurig i dette her. Nei, jeg tror jeg må bare krype til korset. Ja, det nok ganske sikkert det en computer ville anbefalt i den stillingen. Ja, og her kommer et brudd i sentrum. I min åpne linje. Ja, den tror jeg bare skal slå på ren... ja. Ja, han tørte ikke å ta hesten. Nei. Jeg har lyst til å sette den der, så blir han slått, garantert. Det må jo nesten det. Kom. Ja, jeg klarer ikke helt å ellers se. Ja, du kan få med tårnet, selvfølgelig. Jeg tror ikke at angrep mitt... Ja, jeg gjør det, for jeg... Men du blir jo kvitt løpeparet hans da, hvis du setter den på F5. Ja, det gjør jeg nok. Skal vi se, dette var den stillingen her, som var litt uvant og ubalansert. Han er litt irriterende, han springer han da. Han får ikke gjøre at jeg får ikke spilt tårnet mitt i C-linja. Nei, men vi går hit, vi. Der kom tårnet med. Spiller ikke så verst med motspiller her, altså. Jeg går nå hit, jeg. Da gjør jeg det, vant litt. For hvis du får en bonde dit, så kan du jo prøve å lirke sortfestløperen din rundt etter hvert, altså den også peker mot H6. Prøv å få med tårn i F-linjen, skal vi se. Der kom den, ja. Nei, kokker vi. Og så var det vel vi skulle slå her. Ja. Der kom den springeren som du snakket om.
Ja, men det greit, skal vi se. Oi, her var ikke vi kommet så langt. Her har Bengt Even tenkt litt. Ta et utviklingstrekk opp hit. Så står jo springeren min her ganske godt. Jeg spiller F4 her, jeg vet ikke helt hvorfor, men jo da, det var... Det har vært for offensivt, så at du prøver å... Det var den, ja. Tilbake igjen dit. Harbeck skriver i chatten at han tror springer slår E5 var hakket sterkere. Jeg vet ikke om du klarer å knytte det til noen av partiene, ja. Nei. De er vant til å chatte med disse her GM-ene, vet du, som husker alle partiene. Ja, det er jo litt krevende, vet du. Nei, jeg går tilbake inn her, så, nei, gjør jeg det da. Så kan det være krav å sikre meg en remi på evig, nei, på trekkentagelse. Ja, du tenker den går tilbake hvis du går ned. Jeg kan gå hit da. Ja, kjøp meg litt tid. Vi får se. Der, ja. Ja. Det er jo et trekk som litt nærliggende her. Jeg lurer på om jeg skal spille den, jeg. Skal vi se. Men når begynte du selv å spille sjakk, Morten? Jeg lærte jo sjakk når jeg var barn av min far, men og så har jeg jo også en farfar som spilte sjakk, når han døde ganske kort tid etter jeg var født. Men han var jo aktiv sjakkspiller og sjakkdommer, og spilte i løperen sjakkklubb i Bergen. Så, men jeg lærte å spille sjakk, altså jeg begynte i sjakkklubben jeg var rundt 18 år. Og det var egentlig, jeg gikk bare og meg selv, ringte til, jeg fant frem telefonkatalogen som jeg måtte bruke den gangen, og så ringte jeg til noen som het Bern i telefonkatalogen, for Bern skrev da en sjakkspalte i Bergens Tidende på den tiden, og det var jo da Ivar Bern. Og han bodde hjemme hos foreldrene, så når da foreldrene tok denne telefonen, det var jo før mobiltelefonen sin tid, så måtte jeg rett og slett spørre, er Ivar hjemme? Og det... det var han, og da spurte han hvor det var en sjakklubb i nærheten der jeg bodde, og jeg fikk forklart veien til Fyllingsdal sjakklubb. Dette må ha vært i rundt 1990-1989, kanskje. Så der begynte min, jeg skal ikke kalle det karriere, men sjakkvei i hvert fall. Ivar Bern, han var verdensmester i fjernsjakk, var han det? Eller? Han er verdensmester i fjernsjakk, det er helt riktig. Tålmodighetssport deluxe. Så... ja, på den tiden så sendte man vel faktisk postkort, skulle man det, eller var man gått over til? Ja, nei, 2010 var det vel kanskje e-post, vil jeg tro. Men jeg tror det er sånn at... jeg er litt usikker, men det er en historie som går på det at det ene verdensmesterskapet som startet året før det andre, det ble avsluttet etter det andre, selv om det begynte et år senere. Og det var vel et av de siste som ble arrangert. Jeg har ikke fått noe ut av dette hvitfeltspillet mitt på dronningfløyen. Og jeg har heller ikke... Nei. Det var ikke så mye liv her. Skal vi se. Dette er jo en stilling som jeg står litt materielt over, og da kan det vel være greit å avvikle litt, tror jeg. Ja. Men jeg tror jeg begynner å få litt dårlig tid, jeg. Der kom den sjokken. Det var ikke sånn at jeg kunne slå den springeren. Jo. Jeg ser ikke noe grunn til at du ikke skal det. Skal vi se.
Det var bara slå tillbaka. Ja. Så vi nästan i slutspelet, så är det frågan, ska jag rokera här eller ska jag bara spela kung E2, inte sant, för att behålla kungen i centrum. Det är nästan frist att spela kung E2, men så har han också inte likhet med mig löparna och en lite sån oförutsägbar springare. De är ju lite äckla. De kan ju hoppa och raska dig lite, i alla fall i sin tår. Jag tror jag spelar lite försiktig här. Sån. Okej. Där kom upp. Ah. Okay. Men du slår oss springaren först, nej. Nej, då rycker dronningen men så det kan jag inte köpa. Men poäng är att jag var lite rädd i ögonblicket att löpa min hång, men jag slår ju bara dronningen. Så det ska nog gå bra. Där kommer det ett bromsstöt. Okej, den ska vi slå. Det kan jag se med en gång. Utan att regna på den. Ja, vi kanske det Magnus som sa här nyligen att två löpare på parallella diagonaler, de är kämpestarka. Okej. Okay. Så jag tror vi ska förhålla oss till det. Vad slog med springaren, ja. Han eller hon, Harry. Så förhåller vi oss till det han har sagt. Ja, vi får göra det. Jag får visa att jag huskar nog av det Magnus som sa. Då ska jag se här. Den dronningen där däckar upp den hästen nu. Ja, den hästen truar ju att gå till E3, inte sant? Så det man gör nog med. Går jag dit så tar jag kanske ett fält så springer jag ska på snart. Går jag dit. Du måste passa dig för en schack på det fyra med löparen. Det är ett tema också, ja. Ja, och då är det ju ett spörsmål om vilket onda jag måste välja här. För att jag klarar ju inte att förhindra bägge delar. Gör du det? Nej? Nej, inte som jag klarar att se. Alltså du kan ju... Jag vet inte om det hjälper någon att trua dronningen hans med torn C1 eller ett eller annat, men... Sjocken kommer ju att satt. Sjocken kommer ju att satt. Nej, detta var ju det offeret var kanske värt det, bonden med det uppspelet här efterpå. Ska vi se. Nej, jag tror jag måste gå hit. Eller dit. Så jag bara gira bonden. Ja, du ger två bönder då för att slå vidare sannolikt på B2. Ja. Jag har ett slag på E7 i slutet här på dig. Och så har jag några andra tricks i armen här med springarna på G4. Så. Ja, nej, men då ser vi vad som sker här. Vi prövar inte att avsluta alla planer. Gott poäng, ska vi se. Jag ser att du nu står registrerat med 2 sejre, i alla fall 11 partier pågår. 2 sejre, 0 tap förlöpig. Ja. Den ene seieren kom riktig nok etter ett trekk da, altså han ga seg når du spilte E4, da ble han skremt og ga seg. Ja, det er jo en skummel åpning, vet du. Det er det. Skal vi se. Ja, her er det litt vanskelig å finne planen. Faktisk. Men vi kan jo... Gå lite aggressivt där. Ja. Där kom den chocken och då var planen min att gå dit. Jag tror springer E3 kommer där då satt. Här är det ju lite spännande nu. Dette er veldig skarp parti, skal vi se. Nei,
Fint. Ja, men det ser ut som du har et fint felt på C6 og sikte deg imot. Ja, og her var blant tragedien nå. Dette var vi ikke på. Oi, oi, oi. Ingenting kommer ut her. Det er jo knut, altså. Her står alle brikkene i veien for hverandre. Ja, ja, det helt vilt. Ja, det anser jeg som topp. Skal vi se, der kom den ut. Så var vel min plan egentlig, kunne ikke jeg gå dit nå? Ja, så spiller han springer A5. Men var ikke det nok i stedet jeg sa jeg kunne slå opp? Kunne ikke... Hadde ikke jeg tapt veldig stygt her hvis jeg hadde latt han slå her? Nei, du har dekning. Nei, det har du ikke, for han har to slag på, slag. På G5, ja. Ja, så den må du unngå. Den må vi unngå. Og nettopp brukte temaet selv. Takk er du. Det er gullfisk. Gullfiskekommelse. Løperen ut, ja. Tilbyr den bonden. Så løper han dit. Ja, vet du hva? Den skal jeg faktisk ta. Okay. Ja, men planen min hvis det var å spille B5 og så slå på E5, sant? Men nå har jeg fått dekning her. Jeg oppdaget jo den feilen i sted. Skal vi se. Nei, i mangel av andre planer. Så er jeg litt usikker om jeg skal slå med dronningen, eller det skal jeg faktisk. Det tror jeg ser med en gang jeg skal. Ja. Det ser veldig lovende ut, det partiet der. Det ser bra ut. Her også ser det ut så vi kan utvikle oss med litt bindinger her og der. Ja, nesten så hadde vi kunne vurdert løperen først, bare for å... Ja, løper han kanskje. Hmm. Der kom den opp der, og den truer løperen. Er det en stor trussel? Nei, jeg tror ikke det. Dette henger, altså her er jo brikk og vålt. Ja, nei, dette partiet jeg orker ikke jeg prøve å forstå en gang. Så... Nei, ikke mellom et tårne, det var ikke så dumt, skal vi se. Så hadde jeg en liten plan her, det var jo å få spilt F4. Det kan jeg kan helt gjøre, men da kan jo, hvis jeg spiller det da, denne blir jo litt svak. Så kommer fort den, og da har vi trykk her. Men du tror ikke han har lyst til å spille dronning E5 en gang og prøve å få til dronningbytte? Jo, det er mulig. Dilemmaet er vel kanskje at... For mitt instinkt ville liksom vært å spille løperen tilbake til G3, for da kan jeg også svinge den etter hvert rundt til F4, og på en måte ha en brikke til som presser mot... Ja, altså jeg kan jo det, jeg spiller, og så spiller plan på H4, H5, sant? Ja. Som er litt spørsmål, ja. Men det er jo det trekket der i mellomtiden, men jeg... Altså etter dette trekket så har vel jeg kanskje det trekket som truer både her... Ja. Her. Men den er litt svak da, en sentrumsbolle. Så skal vi se, denne her, dette er jo en litt gøy stilling da. Her skulle vi ha tid til å fordype oss litt. Men ok, du er inne på noe her. Hvis jeg spiller den da, så kommer C6. Så må jeg bare gå tilbake. Det vil jeg ja. Tro. Ja, det vil jeg tro. Nei... Ja, for, altså hvis du starter, ja, nei, ok. For hvis du starter med løper G3, så har du jo hele tiden F3-bonden som du kan, eller F-bonden som du kan sette på F3 da, til å forsvare. Ja, spiller det. Jeg tror det er bonden opp der, og så tror jeg, jeg dekker også på E5, så du er jo inne på noe da.
Der kom det slaget der, og så var jo poenget mitt at jeg trodde jeg kunne slå her nå. Og det tror jeg kanskje jeg kan fremdeles. Men du vil ikke slå springeren først? Nei, fordi at... Nei, altså, så kan du velkommende spille tårn og bak, sant? Ja. Så, men der ryker jo to tårn. Løper, mye som ryker her. Men så får jeg en farlig tribolle. For, altså hvis han nå offrer dronningen og slår tårnet ditt, og slår det andre tårnet etterpå. Ja, nei, jeg slår her først. Skal vi se. Nå hang jo den springen vonden her i stedet. Ja. Fantastisk. Jeg får si det var et offer da, men det var jo ikke det. Nei, men mange ganger jeg oppdaget etterpå at disse bukkene mine fungerer så gode offere. Ja, det var Bengt Larsen som sa det. Prøv en sjakk, det kan jo være mat. Vi har gjerne opplevd det alle sammen, at det kan skje. Nå var vel tanken min det... Nei, herregud, dette er jo bare blind, altså. Ok, her må vi jo bare krype til korset. Er det mulig? Du ser jo kanskje problemet her nå, sant? Dekningen her forsvinner jo på D2. Hvis jeg slår her, så ryker det her, og det er jo helt gratis. Så da må jeg prøve å få en kvalitet da. Litt tilbake. Nei, det var dårlig. Huffa meg. Nå spiller Bengt Even fort her og legger press på meg. Du har fortsatt en time mer enn han på klokka. Ja. Skal vi se om vi kan prøve oss på noen triks her. Ja. Men vi snakket jo litt om Magnus Carlsen og hvor mye han har betydd i stad. Tåler norsk sjakk at han taper en VM-titel? Ja, altså det gjør det jo. Vi har jo bygget opp et annet fundament i dag enn vi hadde før han ble verdensmester. Og han har jo en merkevare uavhengig av om han er verdensmester eller ikke, som vil smitte over på norsk sjakk. Han er jo et idol og en verdensstjerne av dimensjoner, ikke sant? Så det vil gå bra. Ok, her kom det jo et tårn inn i stillingen. Aggressivt spilt her, ikke verst. Så dette tempoet jeg tenkte jeg fikk oppå fløyene, det var jo ikke helt riktig. Den er litt skummel den, dronningen min i trøbbel her nå. Men skal du ikke gå enda et tak og slå den på... Skal du ikke slå på E5? Åja, oh det går han, ja. Interessant. Det er blinding. Men vil ikke jeg ha dronningen her da, i denne stillingen her? Nei, det kan sikkert være bra så på F5. For du vil jo stå to bonder opp, og så vil du fortsatt ha trusseren ned på A7, og en fribonde snart da, på, i B-linja. Ja, det ser faktisk veldig bra ut. En stilling som jeg var litt skeptisk til i stedet, den ser jo ut til å kanskje... kunne reddes litt da, i hvert fall. Nå må vi se her. Dronningen i den linjen. Ja. Nei. Normalt skal han jo det i... Dette var vel en mågambit en gang i tiden. Men... nei.
den där lilla alltså den märkegrejen som till mitten var det står stoppdelning eller skjul. Mm. Kan du trycka på skjul bara så att vi ser vem vi spelar mot i vart parti? Så ja. Ja, så ja. Det var lurt. Nej. Där hänger det. Nej, det är så dumt att soffan slöpar han upp här. Nej, men kan inte du bara spela löpern och trua hästen då så vinner du en officer? Löper E4? Mm, det är möjligt det. Kanske vi ska pröva det. Där må vi ska. Ja, det är en grej. Backa på den, sånt. Ja, men hvis du spiller F3 nå. Mm. Så dekker vi den, skal vi se. Og jeg opprettholder trutt. Nei, vi kan prøve det. Og der kommer jo det trekket jeg var redd for, skal vi se. Men når vi teller opp her, så har jeg jo ikke akkurat... Og der, kanskje. Ja. Då kom den där, ja. Heja, skriver Sara Marie. Det er vel deg hun heier på, tenker jeg. Dere er jo bergensere, begge to. Ja, hva var det som skrev? Sa du heja? Heja, heja, skriver Sara Marie, så hun følger med oss på Twitch. Jeg vet ikke om hun er med og spiller i dag, men hun... skriver bara i Twitch här. Ja, du ser här, nu är jag blind och så ser jag att det är också slag på G2 här. Så nu märker jag att men det är lite kan du inte först schacka på F7 och så tar du det problemet efterpå? Jo, det är möjligt det. Men hvis han då tror hast med detta på med tornet så sliter det lite poäng. Men eller du kan slå bonden på A7 så tror du nästan schackmatt. Nej, då vi tar det roligt. Håller ben. Sån. Där kom den ja. Ja, ska vi säga kan jag nog göra det. Kan jag slå på E7 här? Är det lurt? Heja den som vinner skriver under bonden. Jag ser det. Nej, vi spelar faktiskt F5 här. Nej, det gör vi det. Jag ser det. Det passar. Jag var lite irriterad när jag löper han på D4 där alltså. Om vi gör något med det. Dit kanske. Nej. Ah, let's go crazy. Okay. Ja. Nej, får jag möjligheten att sätta den där så prövar vi väl det. Eller det gör vi inte. Ja. Jo. Ser du som en fristende felt å ha en springer på? Ja, det var det. Jeg ser her. Der er jo da igjen her, de to løperne, sant? Plassert som Magnus sa på parallelle linjer, skal være ganske sterke. Og nå tror ikke jo den ene. Vi får beholde den i diagonalen her da. Ja. Og
nu börjar det ju och bli lite kul här, ska vi se. Men det är många slag här och det där ser det lamma här. Det måste väl nästan slå här. Så träcker löparen så tappar jag en bonde. Där kom den, ja. Mm. Ja. Jag vill ju inte rätta upp den strukturen där. Den tror jag jag har en fördel på, så ska vi se. Och så vill jag pröva kanske och... Men jag måste passa mig nu så jag inte fångar min egen dronning, sant? För går jag till H5 här, som en angreppspelare fort gjort, så vet jag inte om torn G5 blir väldigt vond. Det blir han ju. Ser ut som F4 är ett tryggare steg. Ja. Själv om du nog står i vägen för det du vill ha lugn. Men då kommer det dronningbytt uansett. Jag måste slå attan på, jag kan inte träcka dronningen för det var en toslag. Nej, det var han inte. Ja, så. Där, det var en gøy parti, ja. Han må jeg bare trekke fort. Det eneste måte jeg kan vinne her, det må være på tid. Ja, men jeg tror han, jeg, Holmeier, har det gøy i hvert fall. Ja. Se på løperen av tornet mitt her, alt er jo bare helt forferdelig. Men altså, så lenge det er masse brikker på brettet, så kan det jo skje ting. Ja, det er sant. Vi får bare prøve å gjøre skaden enda verre. Jo, det stod en bonde i slag. Ja, nei, du hadde jo ikke noen problemer i stillingen, så da kan du ta det bonde, du har tid til det. Ja. Ja. Nei, her er det ikke så lett å finne en god plan, altså. Jeg tror kanskje jeg bare må pålade meg en dobbelt bonde og prøve på det. Til noe liv, eller? Skal jeg komme med mitt håpløse forslag? Ja. Slå hesten med dronning. Nei, altså, nei, vent litt, ikke enda. Jeg må bare... på en eller annen måte så skulle jeg nå få til at du fikk en gaffel på E7 til slutt etter at du slår løperen, men jeg får det ikke til å fungere helt. Nei. Jeg må bare pådra meg i dobbeltbonde i sentrum her, og så håpe at springer, løper og dronning klarer å lage noen angrep. Så, ja. Ja, den var grei. Den var grei. Så er spørsmålet, kan jeg gå til H4 her? Det kan jeg kanskje gjøre. Det er ikke noen grunn til at du ikke kan det. Jo, det er en grunn. Hvis ikke angrepet mitt står igjennom, så henger det på B2. Du ødelegger en fin bonderekke her. Og jeg ser ikke at jeg skal kunne klare å komme igjennom her nå med de første 5 trekkene. Så jeg tror jeg må slå. Opprette... Det var litt kjedelig. Ja, men det... Men vil du ikke på en måte unngå at han får rettet bevondestrukturen hvis det går til H4, da? Jo, men det som skjer da, jeg går dit. Ja, og ja, han går den veien. Ja. Og da så er det dekket her, overalt. Tårnet står bra. Tårnet kommer hit. Men altså, ok, dronning H4, dronning slår B2, du spiller F4. Ja, tårn G8. Tårn G8... Og så spiller du F5? Ja, tårn slår G3. Tårn slår G3, ok. Ja, og flytter av løperen så blir det tårn slår G2, så det kan jeg ikke gjøre. Nei, jeg tror jeg må innse at planen min om et lite angrep ryker. Skal vi se her. Er det ikke noe taktiks her, altså? Ja, jeg får prøve meg her. Skal vi se. Springer har flyttet seg, ja. Ok.
Ikke dumt. Harry Barth er ikke så en habil motspiller. Ja, men nå åpner muligheten for at du kan spille F6 da, hvis det er av interesse. Interesse. Ja. Ja, jeg tror jeg skal spille den, faktisk. Hva er det? Rokade. Ja. Oi, ja. Da kan, nå, ja, det, ja det er mange gode trekk å velge mellom. Holder det? Ja. Jeg tror jeg har triks i hjemme etterpå. Her, der kom den opprettelsen, måtte jeg på å si. Ja. Og nå den G-linjen der ikke så veldig gøy, så nå skal jeg passe meg litt grann her. Passe meg veldig, faktisk. Ja. Jeg må gjøre noe sånt, jeg. Og her det bare å slå. Der kom den. Den snakket vi vel om, ikke det? Nei, det gjorde ikke det. Nei, det gjorde ikke. Nei, det var et annet parti, tror jeg, hvor dronningen kunne slå på B2. Ja, og så tenkte jeg å slå hit. Og verket vi også dit. Kongen gikk dit. Den står fremdeles i slag. Det jo litt irriterende. Jeg får ikke utviklet løperen min. Kanskje jeg må gå dit. Nå skal jeg passe meg litt her, for at jeg må ikke gå i matten i bånd her. Nei, du må passe på hvis du... Nå er det sånn at selv om jeg flytter løperen min etterpå, så kan jeg jo likevel slå på B2. Ja, så du må kanskje ned med enda et tårn før du kan... Ja, og her kommer straffen, vet du, for å prøve å ta en testament på den. Dette regner jeg ikke på, dette bare spiller vi, så får vi se. Ja, nei, du har jo den der flaggsymbolet som du har lov til å bruke hvis du føler at det er helt håpløst. Og jeg gjort, mener du? Ja, hvis du ikke har noe ære, så... Ja, men jeg... Skal vi se, hvor er de åpne linjene her da? Hvor skal vi... Hva skal vi gjøre? Skal vi spille C4 og så tårna i linjen for å få aktivitet med en gang? Ja, du vil ikke heller spille... Nei. Ja, jeg synes det ser rett ut, jeg. Ja. Nei. Kan du spille A5 og se om han har lyst til å slå den? Ja, A4 mener jeg. Ja, dilemma er at B-linjen kommer etterpå, så får jeg ikke spille B3. For at da... Ja, kanskje jeg må forberede litt her. Jeg låser her først, kanskje. Ja. Vi har hatt Magnus på siden her nå. Ja, det var det. Kan hende han hadde kommet med bare spydig kommentar inn. Ja. Ja, det vil jeg tro. Skal vi se. Ja, jeg ser ikke så bra ut. Dette er litt mer... Oi, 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 se her, ja. Her tror vi... Nei, jo, nei. Skal vi prøve å lage noe gøy her? Dette er jo litt ubalansert. Ja. Skal vi se her. Dette var vel det partiet jeg offret litt for mye i det. Ja. Det ser ikke ut som, altså selv om kongen står litt ut på brettet, så ser det ikke ut som du har så mye angrep mot deg. Nei, det er ikke det. Og står egentlig ganske trygt på F7 der. Ja. Ja, vi får jo gi en sjakk til, og så har vi... Skal vi se, det var akkurat denne som kom, sant? Der må jeg slå. Det er greit. Og der... Hva var så stor der? Jeg springer. Ja.
Ja, vi slår med dronningen. Ikke det? Jo. Men du sa jo at du spilte litt skarpe åpninger fordi du ikke var så glad i å pugge disse lange åpningsvariantene. Betyr det at du heller ikke har pugga så mye sluttspillvarianter? Nei, altså, jeg er jo en person som sikkert har 2 meter i bokhyllen nede med sjakkbøker, men jeg har, som jeg sa en gang, jeg har aldri kommet lenger enn til innholdsfortegnelsen. Så, og det er jo greit nok. Jeg har spilt sjakk fordi jeg syns det er kjekt og gøy, og selve spillet har nok vært mer en avansert hobby enn en vitenskap, da. Så, og det er nok mange som har det sånn. Så Men av disse 2 meterne har du med bøker, bråket? har du noen bok å anbefale for nybegynnere? Hvilken bok er det du har hatt mest glede av? Altså, akkurat nå vil jeg jo si ikke spill som undertegnede. For har du sett altså, jeg rett hvor jeg sted, jeg bare slo en bonde uten å se på hva det trekket gjorde. For det trekket var egentlig veldig subtilt og veldig bra. Det var Ja, jo et for her i stad så hadde jeg lyst til å litt spille. baken her. Ja, nei, Sant? for i stad, istedenfor tårnet, så ville jeg spilt springer Ja. G6. Ja. Dette er et veldig godt trekk. For det trekket det gjør, er at ikke bare truer løperen, men det frigjør et felt på C5. Ikke sant? Så jeg fokuserte kun på den løperen og var helt blind i forhold til andre. Ja. Så i dette trekket her, så skal jeg bare slå på E7, ikke sant? Men blikket mitt blir liksom festet kun hit. Ja. Og jeg ser jo, så dette er jo, nå har vi sikkert snudd dette partiet helt forferdelig grassat til et rent tap, altså. Nei, ikke rent. Du har jo noen fribønder der. Altså, jeg vil si at dette er spennende fortsatt. Ja, vi får se. Nei, altså dette var jo ikke gøy. Skal vi se. Sånn. Poenget. Det gikk fra et parti du hadde full kontroll, til noe jeg vil nå si er egentlig ganske åpent. Ja, det verste av alt Ja. Nei, jeg går ned dit. Ja, vi får se. Og her kommer enda et sånt subtilt bondetrekk, sant, som ser ut som man kan slå. Det kan være at det kan, men spørsmålet er Ja. Hvis jeg slår, så henger det der, men da kan jeg slå igjen dit. Og jeg dekker også dit, og den er bundet etter den. Og jeg dekker dit. Men hvis jeg slår dit først Nei, prøver jeg. Sånn. Der røk tårnet, og da står jeg altså tårn under. Ja, men jeg tror jeg syns fortsatt hvit ser lovende ut her, ja, altså. Du har 3 fribønder på dronningfløyen. Ja. Vi Første prøver først å gjøre er jo egentlig å sjekke hva skjer hvis du ofrer springer og løper mot tårnet hans og en bonde, men Ja, men det Ja. Det virker ikke så bra sånn intuitivt, Nei, men men da må du rett og slett regne på om disse bøndene dine klarer å løpe inn, da. For Ja. kongen vil jo være ganske langt unna de fribøndene dine. Ja. Skal vi se. Her kommer enda et brudd, ja, for å trøble litt. Ja, men da blir det en åpen linje her uansett, ikke det? Det blir en fribonde dette, jeg kan jo ikke ta den. Nei, du kan ikke ta han. Spørsmålet er hvis du går til siden til E1 nå, og han spiller bare D5. Ja.
Så blir du stående litt sånn passivt og venter på at han bare sakte og sikkert forbedrer sin stilling. Ja, det var ikke det beste jeg har spilt opp her, skal vi se. Du kan eventuelt flytte det andre tårnet til E-linja da. Og på en måte, nei, da gir du bare bort på den, sorry. Det var et veldig godt trekk, det. Skal vi se her, ånd 1, 2, 3, 1. Dette ser ikke veldig trivelig ut, uansett hva jeg gjør her. Aktivitet heter jeg prøver meg. Nei, det er 5,8. Skal vi se. Jeg skriver onde bonde i chatten her at han klarer ikke å bli enig med seg selv om Erik er den lille djevelen på skulderen eller engelen. Ja, det er jo godt poeng. Mine forslag hjelper som regel veldig lite i hvert fall. Ja, skal vi gå ut på brettet her? Hva skjer da? Ja, jeg må jo nesten, jeg har ikke noe fall til å gå til. Ja, ja, du trenger å vinne tilbake til materiell på noen måte her, eller? Nei, ja. Hvor mange partier er det igjen her? 11? Skal vi se. Ja, du kunne blande det når vi ser, men 11 pågår, ja. 2 seire, 0 tap, 11 pågår. Ja. Ja, jeg får klage dronningen litt da. Skal vi se, der kom den, ja. Ja, vi må jo få fart på disse bundene våre her, skal vi ha noe opp? Skal vi se. Det er jo ikke noe tactics her, så vet jeg kan se. Eller gjelder det? Vi er 6. Oi. Det er tøft. Det er tøft. Ja, den liker jeg. Hvis han nå flytter tårnet bare til siden til E8 og truer hesten din. Så kan du slå på F7, ja. Så, ja, nei, dette her jeg synes jeg ser lovende ut. Nei, ja, det er bra. Det skal vi se. Hva skjer det her, da? Det sto ingen brikke der, sånn. Det var et annet trussel mot min trussel, skal vi se. Her kan jeg jo få en bonde tilbake igjen, tror jeg. Men vil jeg det? Mot løperplanet. Tror det er noe annet, eller skal jeg bare lage en ny? Ja, for du kan vinne en bonde, men du blir stående med en isolert dobbeltbonde, og ikke løpepar. Ja. Ja, vi går hit. Vi ser hvordan dette går. Ja, der kom jo den, vet du. Ja. Er det noen vits at jeg går dit? Nei. Men burde du ikke regne på gafferen først, og se om du... Nei, altså hvis jeg går dit, så kommer den, og så har jeg ikke noe særlig mer, og så, ja. Ja, du klarer ikke å forsvare bonden på B. Det som jeg tror er min viktigste plan nå, det er å prøve å få understøttet disse bøndene mine på et vis. Og hvis jeg går dit nå, så dekker jeg C8, ikke sant? Både C8 og B7. Ja. Og her swinging the rooks av klanen min her, som det heter. Og kommer ut her. Men jeg hadde også en plan om å få spilt den helt opp dit. På hvitt felt. Så ikke jeg får angripes av den. Og samtidig kanskje gå fribonde på sikt. Men hvilken plan er best? Truer noe her bak. Nei, vi går dit.
Men alltså nu måste jag bara se tillbaka igen. Det låter jag hastmeter i slag här. Det gjorde det. It's really not rocket science. Oj oj oj. Han törde inte ta han så. Nej, du sa att du skulle spela poker idag så det jag sett var la bricka så förslag är ju en fin poker. Ja. Det är sant. Ja, då vill jag gärna ha fler brickor med i spelet här då. Nu hade jag, hvis du går tillbaka här så hade jag en trussel i sättet att försöka lägga upp till och det var att jag tror ut med att slå där med schack samtidigt och den var. Ja. Så det var en liten falla, men det var Perry Barth upp till. Så men ja, riktigt. Så den fick vi inte, men vi får slå här först. Ja, och då måste jag gå dit. Så, men nu ser jag att jag måste börja spela lite fortare här, så nu får jag inte göra så mycket beräkningar. Men jag huskar ju inte träcken här, vet du. Bringer han tillbaka, ja. Okej. Okay. Ja, det är lite originalt när bägge de andra fälten som den springaren kan gå till är upptatt. Ja, det är det. Där kom hasten ner och tillbaka igen. Man får inte gå upp hit. Man tror ju bonden med nu. Han tror bonden så den... Och så vill han hoppa något till C5 efterpå. Ja, det var ju... Här är det ett problem med att sätta höjer, ska vi se. Men du kan schacka på och gå ner dit åtta på E7 och så kommer det till D6 ja. Försvara bonden där. Det ser ut som en möjlighet. Nej, för då står ju inte bonden där längre. Nej, du försvarar bonden där, hvis du det går där och så menar du ska gå dit. Den går alltså Nej. Inte bonden fram. Inte bonden fram. Springer E7 schack. Och så när han flyttar kungen så flyttar du springaren till D5. Ja. Dit ja. Bra mönsterigenkänning här, Erik. Ja, nej alltså. Ja. Jag är inte djävul på skulderna, jag är bara en väldigt inkompetent ängel. Ja. Men, ja, ska vi se här. Ja, men jag tror jag faktiskt det är det bästa jag kan göra så jag ska lytta till och förhoppningsvis ängel. Hadde vært deilig hvis jeg endelig fikk igjen et godt forslag. Ja, her skal vi se om ikke vi... Jeg må bare vekk med den. Kan få til noe angrepp etter hvert. Skal vi se, der kom den, ja. Ja, det er jo helt fornuftig det, å prøve å lage sånne løsninger. Det står litt... Oi, oi, oi. Vent litt, Anna. Her er noe jeg ikke har sett på engang. Ja, jeg klarer å dekke det. Jeg synes dette ser lovende ut for deg. Ja, vi får se. Dette derimot. Ja, her vil jeg definitivt være svart. Ja, du ser altså, planen min i sted, sant? Det var jo liksom å gå dit blant annet for å... ja, jeg hadde vel ikke noe valg. Jeg kunne gått mellom med springeren her. Men du ser hvordan løperne her samarbeider. Og her koser nok motstanderen mitt. Det var helt enormt. Så var planen med at hesten så litt lost ut, men nå må jeg flytte dronningen, og da blir jo C5 ledig igjen, ikke sant? Så dette var ikke bra. Det hang en bonde der, ja. Men... Det ikke noe sånn vokre mattmotiv her nå med... Offre her, eller det? Nei. Det er ikke alle partiene jeg tror jeg får poeng i her. Nei. Det var enda et mellomtrekk. Verden her blir den ene trussel besvart med den andre. Skal vi se her.
då tar vi testamentbonden igen. Här kommer koden, ja. Då är vi ute av vinningen där. Ja, vi får ta, vi fick ju extra däckning där på det fältet när de springer och försvant. Alltså, jag syns du har kommit deg bedre ut av dette enn jeg hadde regnet med. Ja, den stillingen her mener du, nei. Her sto jeg vel greit, egentlig. Gasser litt på her. Ja, du lar den slå på F3. Nei. Nei, det var det jeg tenkte at du ikke skulle. Ja, det er ikke plass til 13 sjakkpartier i dette hodet her, skjønner du. Men du kan jo spille tårn ned til D3. Ja. Og hvis han prøver å doble tårnet, så kan du spille fram bonden din til F4. Det riktig det. Det den rekkefølgen, ja. Fy så dårlig tårn som spiller du, ja? Nei, altså, jeg har på en måte ignorert de fleste partiene, så jeg har litt plass i hodet fortsatt. Ja. Oi, her, jeg vet ikke hva som skjedde nå, men her det jo noe i luften. Hva skjedde der? Han skulle jo ikke slå med dronningen. Nei, han ville gå inn i den gaffelen som jeg håpet han skulle gå inn i sted. Jeg var så ivrig på at jeg skulle offre et roddegalt mulig for å få til den gaffelen, men han gikk inn i frivillig. Ja, ok. Skal vi se, så ble den trukket der, ja. Endelig, så var ikke det lenger jaging på dronningen. Nei, men det er jo noen som hevder at to tårne har vært mer enn en dronning, da. Ja, men jeg er vel ikke alltid helt i den verden med min spillestil, vet du. Skal vi se. Jeg vil ha vekk den løperen her på et eller annet vis. Nei, det vil jeg ikke. For den har jo et felt her. Den skal dekke. Men du ser, nå er jo dronningen min litt sånn målplassert, sant? Ja, for det kan komme jo fort nå et tårn i den B-linja, og så lurer han seg ned til... nedover, ja. Ja. Skal vi se, dette var jo den stillingen som var så gøy. Hva skjedde her nå da? Ja, da har du det feltet der da. Nei, ok, jeg tror, er det dronningen min som er fanget her nå? Her må jeg bare kaste ut noen trekk, for her står det så dårlig. Ja, riktig. Jeg må få luft til kongen, jeg. Nei, prøv å skape noen trusler. Da vil jeg se, tårnet gikk i C-linjen, ja. Ja. Det er ikke så lett å se hva man skal spille på her, altså. Jeg tror jeg skal flytte dronningen min litt over på en annen fløy. Ja, for nå har jo veldig mange av sortsinnebrikker også rundt på dronningfløyen der, så det bør jo være muligheter motsatt. Ja. Så kom tårnet dit. Ja. Skal vi se her. F5. Ok. Legger inn en sjakk først. Og så, ja, så sier jeg ikke mer. Men da er jo, hvis kongen går inn i kanten her, så er han i et senere sluttspill litt lenger unna begivenhetene. Så
Det var poker. Ja, jeg la du være å kommentere den analysen du hadde der. Ja, og dette er også tapt, jeg ser det. Der kom det en sjokk, og nå må vi jo snart være i nærheten av mått, ja. Vi får bare gå ut på feltet på brettet her, det ikke noe annet å gjøre. Det vel nesten sånn at du begynner å lengte etter å få en matte på dette her. Ja, kan slå her og utsette det litt, ja. Nei, men her har min motspiller spilt helt nydelig, så vi må jo få, de kan få fullspill her. Sånn, så slår vi bare tempo der. Så kommer jo dette. Her har du en spiller ute som vet at han står til vinst. Dette er kun snakk om å avvikle. Og det er jo helt riktig spilt. Og spiller jeg G3 for å få luft, så blir det jo veldig svårt her. Og spiller jeg... Ja, dette er helt godnatt. Forstendig godnatt. Ja, det er bra å trekke. Det var fornuftig likevel, selv om jeg prøvde å gi noe telser og gå helt tilbake, for ellers så hadde det blitt en sjokk på D5. Og det her disse mattbildene kommer nå. Springer og tårn pleier jo å samarbeide bra. Her kan det jo ligge noen nydelige skjønnheter, nei. Ikke så lett å si, men kan jeg spille noe sånn frekt nå, så dette her kanskje? Det kommer, han kan jo egentlig bare, nei, jeg tenkte han kunne ignorere hesten og spille løper til F5, men du kan faktisk slå den løperen da, eventuelt. Nei, ja, jeg bare spiller, jeg regner ikke noe på det, skal vi se. Der kom den med en dobbelt trussel, på en dobbelt bonde, ja. Den skal vi beholde, det sikkert. Den er dekket, den. Ja. Kan vi bare gå opp og beskytte den, kanskje? Og så kommer vel, tror jeg vet hva som neste trekk er der. Ja, bonden fikk vi tilbake igjen. E6, da er jeg umiddelbart fristet til å spille G4, men det er kanskje ikke så bra. Eller? Jeg hadde prøvd å holde springeren ned, altså. Vi gjør det. Det var det jeg visste. Der kom det trekket der, sant? For dette... ja, og da må du ned på enten D2 eller E1. Ja. D2 ser vel ut som det naturlige. Ja, skal vi se. Løperen som farge er hvit. Ja. Skal vi se. Hva... Det var dette partiet, det er en stund siden vi har vært innom. Ja, det er vel naturlig å slå den bonden der. Ja. Ja, springeren er jo den beste brikken til å blokkere, heter det. Så det er jo godt spilt dette. Spørsmålet er om jeg kan, eller skal jage den vekk. Men hvorfor jager du den fra den siden og ikke motsatt? For å gi dekning på den. Ja. Etterpå, hvis jeg spiller den, så har jeg en bakoverdekning. Men jeg vet ikke... Jeg kan jo også gå hit. De bøndene mine kommer jo veldig fort, og så er det en gaff. Jeg springer kjapt, og det...
Han kan finne på å slå springeren din hvis du spiller det trekket. Ja, han får gjøre det. Nei, hun jobber jo å bli musikler på. Skal vi se, dette var det partiet med dronningene. Skal vi se. Ja, jeg slår med den, jeg. Ja, nei, Wesley Sow tappte vel et parti i går på Mouse Slip. Så det... Ja. Det skjer de beste. Jo, takk. Skal vi se her. Dette er jo, ser jo ut som et mattbilde deluxe øyeblikkelig, altså. Så... Jeg skal la hårbonen min stå i hvert fall, skal vi se. Ja. Jeg må i hvert fall bli stående på bunnen her. Ja, men jeg tenker også nå at hvis du... Altså, hvis han spiller løper F4, så må vel du offre det tårnet på løperen? Ja, jeg må det. Men dilemmaet mitt er jo at nå truer jo han jo her, sant? Ja. Ja, og det er jo en vindtrussel. Jeg kan sjokke her, men da er det, ja, jeg tror Matti bonde etterpå. Så jeg tror i lakongen han står der og spiller den. Ja, ideen med swing rooks, det var ikke, jeg hadde ikke tid til det. Så, skal vi se, jeg kommer jo til å få tidsproblemer, så det suser dette her, jeg må bare speede opp. Men du ser at dem også er nede på 5 minutter nå, da, så den begynner jo etter hvert å stresse litt dem også. Ja, det gjør det. Skal vi se, der er det en trussel på den, nå legger vi en trussel på den og den. Ja. Og nå er vi snart i et tårnsluttspill her. Ja. Vi er vel i et tårnsluttspill, mener jeg. Ja. Ja, F4 så jeg kom til å komme. Bra spilt. Nå har jeg et forklaringsproblem her. Det har jeg faktisk. Ja, kanskje det går. Ja. Ja, altså her må jo jeg må jo bare prøve meg, jeg. Baby shock. Ja. Ja. Så har vi jo sett at det er en liksom vanlig strategi for disse beste også, det å kvitte seg med flest mulig bønder når man står dårlig. Ja. Nei, jeg skal ha først. Skal vi se. Tårnet dit, ja. Og så er det jo dette med at du skal spille aktivt i tårnsluttspillet, sant? Men skal jeg bare dekke den først? Ja, du kan jo sjakke på 7. raden, og så trekke tårnet ned etterpå. Der kom det trekket jeg ventet med. Da var planen min egentlig. Hva var planen min egentlig? Den løperen min er i trubba. Spilte vekk en grei stilling her, tror jeg. Skal vi se. Tipper, altså hvis jeg... Ja, ok. Jeg tenkte kanskje planen min var løpe G6 og så slå bonden på H-linja, men det blir ikke noe, blir ikke noe pent uansett. Ja, her må jeg jo offre litt. Ja. Men det er vel kanskje ikke så ille? Kanskje du kommer bra ut av den? Ja, det... Ja, kanskje. Skal vi se her. Der kom løperen ned, ja.
Vi ser jo alle hva som problemet her, Erik. Ja, nei, men du skal vel utnytte G-linja du akkurat som han. Det bare flytte kongen inn i kroken, og så slåss dere om den G-linja begge to. Ja, sant det. Skal vi gå hit uten noe problemer? Disse springene jo ubehagelige. Ja, men nå vil du slå bonden din med sjakk da. Altså hvis du går dit så slår du på F5 med sjakk. Det gjør han. Så hvis du skal... Eller... Nei, lurer på om du skal spille F4 først, ja. Det er jo sjakk da. Ja, det er sjakk, ja. Så den bor ryker og satt da. Ja, en av bønnen ryker, ja. Ja. Nei, kan sikkert være greit bare å få kongen over på den siden du skal prøve å presse opp en fribonde. Ja, men det er noe dilemma her, men skal vi se. Ja, jeg får prøve. Jeg har jo ikke tid til å tenke sånn, jeg må jo bare tune om her. Ok, hva gjør angrepsspilleren? Han dobler. Pokerspilleren kan late som han dobler. Ja, Harald Beck har jo sett dilemmaet mitt her i stillingen. Nei. Ok, da springer min står greit der han står. Jeg hadde åpnet G-linja, ja. Nei, på grunn av kongen min er så god der. Nei, men du bare flytter kongen til H1, så står den helt trygt og fint på H1, og så får du tårnet ditt over i G-linja. Så blir det kanskje noe tårnet bytter etter hvert. Så står du en bonde... Nei, du står ikke en bonde... Ja, du står jo... Nei. Jeg utvikler meg, Erik. Ok. La det stå til. Så dekker boden, løper innan på G5, dekker R3 i tilfelle, springer H4 kommer, kan vi se. Der kommer dronningbytte, forventet dronningbytte, ja. Forsøk på i hvert fall. Ja, du kan ikke gå om på det. Ja, det ryker jo to bunder der. Jeg kan slå der. Sjakk, dit, der, dit. Eneste håpet ditt her er å få en eversjakk, eller en spidder av noe slag. Ja, det er det. Skal vi se. Og han tok ikke noe der, han. Det var jeg heldig, tror jeg. Ja, hvis han ikke har noe enda skummelere planer, da. Jeg sjekker hva det skal være. Han er vel rett og slett også veldig redd disse bønnene dine, hva de kan få til. Ja, jeg tror det. Skal vi se. Det var krevende, men det var veldig gøy dette her. Skal vi se. Ja. Nei, sånn her. Dette var jo litt bortsomt, for nå kan jo jeg liksom slå den hesten. Ja, jeg kan jo det. Ja, det var det jeg trodde når jeg sa at dette kom kanskje bra ut av. Nei, jeg kan ikke det, det er matte da, du. Han matte på F1, ja, det gjør han. Ja, det er ikke et problem med. Det er et... Ja. Nei, dette er nok veldig greit. Kredd til min motspiller. Skal vi se her nå om ikke jeg kan... sjakke til meg noe spennende her. Enten sjakke til deg nå, eller tvinge han ned på... Ja, og her er vi jo ikke kommet i gang med spillene, vet du. Det er jo helt... Nei, men han har jo brukt mye tid da, så kan hende at det er tidsnød på gang. Ah, det har ikke jeg sett på en gang. Skal vi se, der kom den, og da vet jeg at jeg må slå med den. Ja, du er sjakke.
svarar bonden. Jag kan vänta med det. Kan du vits och vänta? Han får ju däckigt om det ser inte. Ja. Oh ja, det var en tjock där var jag. Ja. Jag tror att tribunen min ska bli lite obehaglig, eller vad tänker du? Ja, nej, alltså jag liker gärna fribunder i de stillingsstilen. Oj, men ja. Där är det ena, kanske här då. Nej, springer min är bunnet, ja. Ja, så du må först upp till H... H2 när löparen kommer så må du bort till G2. Nej, löparen kommer inte, för då kan det hästen fri. Ja, nej, det är väl bara att gå ut av bindningen, är det inte det? Det är ett annat alternativ om du kör lite annat. Som selvfølgelig har regnet på. Det är selvfølgelig ett väldigt gott alternativ. Det är väl, det är väl matt, är det inte det? Det kan ju se sån ut. Ja. Hvis vi må slå løperen, og så... Ja, poenget, skal vi se, der, og så slår jeg med den. Nei, han kommer ut, vet du. Hvor kommer han ut? Han kommer ikke ut. Hvis du nå slår med... Altså, han kan ikke slå tilbake tårnet. Da er han matt. Du slår, og så slår du med dronning, og så må han ned til F, og så... Han kan ikke gå til F. Han går til G8. Og så har vi ikke noe voldsomme sjakker. Nei, kanskje det bare er en evig sjakk der, ja. Ja, men poenget var at jeg vurderte å slå, og så slå med løperen. Trodde det var en måte å få den bort på F8, ja, at det ikke kan komme ned til H8 med fronten. Slå med løperen, skjønner du. Så kan han vel ikke gå til F8. G8, for da blir han mat, men går han til F6 derimot. Ja. Kan jo ikke gå bra å gå ut til F6 der. Jo, det kan, skjønner du. Men hvis jeg går ut av bindingen da. Hva er det som slår på F6 nå da? H6 nå da? Der. Nei, jeg har ikke nok. Nei, det må være slag på løperen hvis det er noe som skal fungere her. Ja, alle konger har to, sant? Nei, jeg finner ut. Du ikke likte meg da. Nei, men altså, det tok du faktisk bra med tid, og vi ikke fant noe som du var sikker på fungerte, så da er det vel. Det er naturlig at man da avlyser den planen. Ja, nå er du pedagogisk og greier med meg her. Ja, det var vel et problem med det trekket der på en, skal vi se. Sånn. Og jeg riktig at jeg går imellom der med tårnet. Ja, men har han lyst på tårnbytte her i dette slutspillet? Altså, du står en bonde opp. Klarer han å få en fribonde på motsatt side? Kanskje han gjør det? Jeg spiller den først, skal vi se. Da var det vel å kokke her der. Skal vi se. Ja, der må vi vel kunne slå her. Se meget lovende ut. Her. Og se på det trekket der, du. Oi. Det trekket der, du. Frekke. Og mens du har spilt 10 andre partier, så har han bare sittet og koset seg og leitet etter det matte mønstret som han kanskje har funnet.
Ja, har vi jo måttet. Sånn. En nydelig måte. Sjokk tid. Ja, så tåler du det. Sjokk måte. Hvordan kan vi hindre det da? Altså, jeg har nesten ikke lyst til at du skal offre tårnet. Jeg synes nesten du skal la han få den matten der. Jeg synes den så pen at han bør få lov til å avslutte den. Ja, jeg tror du har et poeng. Ja, vi gjør et helt meningsløst trekk. Jeg går dit. Ja, men vi får se. Jeg kan ikke regne på dette her, men jeg bare spiller noe med en. Jeg vet at jeg kommer til å få kjent på det med tiden her nå, så jeg må bare spille opp en. Ja, riktig. Fint trekk. Nå dit. Ja, og nå var det problemet dette trekket her. Oi. Ja. Nei. Den. Ja. Ja, du vet den veien, du gikk inn på C5. Kunne det jo, ja. Yes, så kommer tårn G2 og så dagens peneste matt. Ja. Men da kan vi ta den, sant? Der kom F. Nå! Derimot. Nå må det være noe her. Hallo? Skal vi se. Der. Der. Nå må det bare være. Nei, dette må bare fungere. Jeg tenker også det. Også her slår du først, og så finner du ut løsninger etterpå. Nei, jeg spiller den først. Ok. Men ja, for du, ja, det er riktig, han kan ikke slå spurtning, nei, men det ser bra ut, du bør vinne den der. Vi må se, der kom tårnet dit, ja. Ja. Ja, må vi spille fort. Der. Ja. Vi får speede opp litt her. Der bak løper jeg seg, ja. Det noe makker jeg, ja, nei. Da må vi bare prøve å... Ikke den litt køy? For deg eller for han? Ja, jeg kan jo gjøre trekken, så får vi se hvem det blir gøy på. Ja, jeg prøver den, jeg. Får vi se. Der gikk springeren dit, ja. Jeg har ikke helt fått til angrepet jeg hadde håpet på her, altså, det må jeg si. Men kan du ikke bare, ja, og det tenkte jeg, altså, du klarer å få bort den dronningen fra linja, tror jeg. Ja, vi får prøve, skal vi se. Der er bonden frem. Ja, skal vi begynne sjokkeleken nå? Det er jo eneste håpet ditt, så jeg tenker at du må prøve å få til noen sjakker før han får til dronningbytte. Ja, jeg får legge ned sjokk. Ja. Vent litt. Få ut kongen først, kanskje.
Rune sier at Erik visst lite imponert over våre ekspertkommentarer. Jeg har fulgt med på det, Monde Bonde, men jeg ser du og Sara har diskutert deres teorier i chatten, så jeg har på en måte overlatt den diskusjonen litt til dere. Men dere kom fram til i hvert fall at dronningoffer ikke så vanskelig å få til. Men problemet hvis det ikke fører til noe etterpå. Ja, det är ju det som är en utmaning. Ska vi se här om vi kan både beskytta och behålla lite tryck. Ska vi se. Där kom den sprängaren som jag snackat om i sted. Ja. Och då var det ju ett lamm där. Ja. Ja, men den er jo litt kinkig da. Skal jeg virkelig på spåren den altså? Ja. Ok. Det var akkurat det treppet der som var mulig, skal vi se. Noe. Ja. Ja, nei, du må jo slå den løperen snart. Jeg synes du har utsatt det lenge nok nå, altså. Det må jo være et eller annet som fungerer inne der, og nå stengte vel bare den dronningen igjen enda et fluktfelt. Ja, du en engel, eller du en djevel på skulderen nå, Erik? Ja, det finner vi ut. Nei, det greit. Jeg tror kanskje. Kanskje det går. Vi får se. Altså, du må jo ha en evig sjakk hvert år, om ikke noe annet. Ja. Oi, hadde du gått inn i en matte her? Nei, det gjør jeg ikke, egentlig. Den går da. Ja. Der kom den som jeg ventet med. Ja, her får vi bare prøve å spille litt på intuisjon, skal vi se her. Så var det jo det at det jeg må gjøre her nå for å få dette til. Det er vel matt uansett hva jeg gjør, ikke det? Nei, det er ikke. Jeg tror du måtte slå med løperen først. Ja, men jeg tenker det. Skal vi se her. Bare ta linjen. Sara Marie mener jeg må tipse deg om at du skal gi deg vunnet stilling. Ja, det er helt riktig. Men så er det jo greit også å la folk få fullføre noen nydelige... Måte. Altså, jeg skal gi meg en vunnestilling, var det jo mente? Altså, det hun skriver at du kan tipse Morten om å gi seg i vunnet stilling. Så det var da en rar formulering. Ja. I en vunnet stilling bør man ikke gi seg. Nei, men hvis hun... Ja. Tanken min var vel at dette så litt svett ut for min motspiller. Ja, dette der bør jo være en 82, er det ikke det? Jo, skal vi se. Hvor langt har jeg regnet her? For å være grei med motspilleren og gi seg med vunnestilling, var det det som var tanken? Nå har hun prøvd å hinte om at dette handler om lag-NM i 2018. Jeg vet ikke om du og Sara Maria hadde noe på det. Ja, det kan godt være... Jeg husker i hvert fall at sist vi spilte i NM i Café-sjokk, så... Ja, men, nei, nå skjønner jeg, Morten, det er meg hun prøver å mobbe. Det er jeg som ga meg i vunnetstilling i laget i 2018. Ja. Så ja, så jeg hadde en stilling som var fullstendig vunnet. Jeg tok vel bare remi, tror jeg, men det var fordi jeg på en måte ikke skjønte at jeg hadde en fullstendig vunnetstilling. Ja. Ja, så det var meg mot Sara, hvor jeg... ga en remi, hvis jeg husker riktig, i en stilling som var fullstendig vunnet, hvor jeg trodde jeg boket dronning, hvor jeg ikke boket dronning. Ja. Ser den.
Ja, nei, jeg vet ikke hvordan jeg skal komme videre her. Nå liksom brykkene mine litt låt, skal vi se. Får jeg bare ta de åpne feltene jeg kan her. Men jeg blir jo fort matt I bunnen her også. Så her må jeg passe meg for triks. Her en spiller. Dette jo en bra stilling for meg, men jeg har jo dessverre alt for... Alt for dårlig tid, og vedkommende har jo gått I... Og der var et fint mellomtrekk, ja, skal vi se. Ja, vi må få redde den. Og her må vi jo bare få på en eller annen måte... gjort noe. Og her spilles det fort, ja. For å legge trykk på meg. Kanskje jeg skal prøve å komme litt ut av dette mattbildet. Og springer der blir jo veldig plagsom da. Da har jeg ikke det. Jo, jeg går dit. Der. Der. Ja, den tapper vi at den. Der ja, F6, det var jo litt killer for mitt, mitt angrepsspillet. Godt spilt. Nå jo løpene mine ikke det samme som de en gang var. Ikke verst. Vi får prøve å svindle litt her. Skal vi se, her må vi vel... spille fort. Oi, oi, oi. Det var denne stillingen igjen, det. Ja. Ah, en liten sånn finte der, ja. Greit nok. Pent. Dette nok en god sjokkspiller, det kan vi se på ratingen også. Ja. Ja. Var helt, den var helt lovlig og helt veldig god. Skal vi se. Var planen min å dekke her, skal vi se, men jeg... Det kan jeg vel fremdeles gjøre. Så begynner å spille på tårnet mitt. Har jeg noen svindler her nå? Du kan tvinge kongen oppover, men jeg ser ikke at du klarer å fange en. Nei, det ser ikke jeg her da. Nå må vi se her. Ja. Det feilt hoppa her også. Men kanskje jeg går litt da? Kan det, ja. Synes det, altså han vil kanskje slå da med sin springer. Nei, det kan han ikke, for da får du dronning. Ja, nei, dette ser bra ut. Ja, her får jeg bare spille litt fort, skal vi se. Han slo på den siden. Ja, ok. Oi, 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 det var en pen variant. Ser du den? Oi, hva skjedde med? Nå så jeg litt. Nei, dette litt dypt. Så dette heller ingen dårlig spiller, for det, poenget det får jo dronning her, men så jo dilemmaet mitt til slutt at... Men vent litt, Rune. Ja, og løperen kan dekke, ja. Nå har jeg tablet meg ut her. Ja, I så fall det bare I kred. Så det, her får vi vel bare prøve å... Ja. Ja. Ja, men ja. Man. Avbryt mine egne dårlige resonemanger før de kommer I gang. Ja.
Der jeg tror jeg kan spille fort, må jeg bare spille fort. Skal vi se, der henger et tårn her, men det nå må vi... Nei, det henger to... Det henger faktisk... nei, vi hopper her. Ja, vi får se hvordan dette her går. Jeg ikke helt sikker på det. Se, planen min var å slå her, men det noe skumle greier? Blir det matt? Oi, oi, oi. Det, har vi regnet helt til bunn her også? Sjokken der. Der, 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 der. Kunne ikke slå på F6 likevel, jeg. Men! Hvorfor kan vi ikke slå på F6? På grunn av det som skjer på F6, så jeg slår dit, så kommer sjakken dit, jeg må dit, og så kommer sjakken dit, så må jeg dit. Og da kan dronningen, altså her er masse varianter, men her kan dronningen slå tårnet med sjakk, så må jeg slå der igjen, og så ryker dronningen min på slutten. En litt lang variant, men jeg har et annet trekk, tror jeg, som er, ser bra ut. Jeg slår der, jeg. Her bør jeg kanskje gi opp og ikke bruke tid, det er å bruke opp tiden min, altså. Det... Men ok, jeg spilte mot Magnus Carlsen en gang som 10-åring på appen hans. Og da ga jeg meg, og så fikk jeg en sånn melding fra appen der det stod at winners never quit and quitters never win. Så det var jo en liten pedagogisk lærdom fra en... Ja, så selv på disse appene så kommer Magnus med spydigheter til de han slår. Ja. Men altså, 10-åringer har kanskje litt lov til å være litt spydig. De har kanskje ikke lært alle de uskrevne reglene i sjakken enda. Ja, så her ser du at min motspiller tok ikke den brikken. Fordi at det da ville blitt mat. Så og her har jeg jo ikke flere triks i denne her, tror jeg. Men fremdeles så gjelder det du sa i sted om at du ikke kan stå på F6. Ja. For nå... Nei, da er det mat i to. Nei, men det er ikke det, for nå vil, altså, dronningen vil jo dekke H4-bonden. Ikke hvis jeg slår på F6. Ja, sånn, ja, der, ja. Ja, det er et poeng. Jeg sitter og ser på noe mer direkte. Jeg kan ikke sjakke og sånn, men jeg har ikke opphullet sjakk. Men hva med dronning til G3, da? Ja. Ja, da kommer sjakken, og så tar den løperen... Nei, han kan ikke ta løperen, fordi du matter. Jeg prøver at jeg... Nå er du enten... Forslaget mitt var G3, altså. Ja. Men dette her ser jo faktisk greit ut, ikke det da? Ja, bortsett fra kongen tar tårnet til slutt. Nei. Dette tror jeg jo sjakkmatt. Hvis han nå sjakker med tårnet på E1, du går til... Ok, ja. Skal vi se. Vi finner det ut. Dette tror jeg skal være vunnet hvis jeg bare bytter tårn nå. Ja, det tror jeg det. Men så er det dette her, at av og til så kan du forberede. Men det må jo være vunnet her. Der. Ja, jeg regner ikke på det. Jeg bare avvikler opp fra en måned, så får jeg studere det etterpå hvis jeg har gjort feil. Her går vi på. Her vil de bytte, vet du. Her burde du i hvert fall ikke gå med på noen tårnbytte. Nei, ikke helt enda. Jeg kan vurdere litt senere. Skal jeg forklare hvorfor? Ja. Nei, hvis du... Ja, men nå begynner jeg på skikkelig tidsnivå, skal jeg.
den sortfestløperen der skal få jobbe litt, altså. Ja, men jeg... Ja, men altså, det vel bare å gå med Sebboden, det ikke det? Ja, hva med konge E7 da? C6, konge D8. Det går ikke, kommer ikke inn engang. Nei, jeg tror jeg må gå hit. Ok. 12. Sånn. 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 Oi, sånn. Her er motstander 15 sekunder igjen, så du kan jo prøve å få han til å tenke litt. Ja. Nei, jeg får ikke den bonden hjemme. Nei. Nei, vi skal ta tid til å spille C5 først da. Nei, men poenget er at jeg, i det jeg går opp for å true den løperen etterpå, så slår han bare på C5, sant? Så... Ja, kanskje den bonden er fin. Men den skal inn på et sort felt, da. Det er ofte et dårlig... Ja, her var det kjip, skal vi se. Den var litt subtil, tror jeg. Skal vi se her. Ja. Oi. Ja, dette kan jeg så ikke opp. Her taper jeg nok. Ja, nei, du har lov til å trykke på flagget, altså hvis det er slutspillet. Hvis det er slutspillet, du ser du bare kommer til å tape om, så er det ikke vits å bruke opp 10-15 trekk på det. Nei. Den var fett. Nei. Oi, oi, oi. Her nærmer vi oss matt. Får et lekkert trekk, og så 15 sekunder igjen. Oi, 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 fin mat. Den så jeg ikke. Den var fin. Det var bra. Gratulerer. Ja, nei, men du står med 6 seire, 3 tap. Så hvis du får en plusscore her, så må det være bra. Og... Oi, men nå får jeg lykket med strategien min. Ja, det hadde vel ikke... Jeg fikk kongen et trekk lenger vekk. Ja, jeg tror ikke sort hadde tid til det, altså. Nei. Ok, det var en liten finte, da. Skal vi se... Skaffe seg en fribonde på siden der, så er vel denne i mål. Ja. Nei, jeg trodde et øyeblikk at hest var sjakkmatt, men det var ikke det. Ja, det var nok ikke det. Ja. Den holdt inn den, tror jeg, skal vi se her. Ja. Nei, nå. Du vet, det siste håpet jeg hadde var jo at jeg fikk avviklet byttet vekk alle bundene, ikke sant? Men jeg jobber ikke det.
Ska vi se. Dansgolvet i 1000. Hallå. Det er spratt opp til 7 vunnede partier her plutselig. Ja. Skål. Den. Ja. Har jeg noe som helst å angripe her? Nei. Jeg har jo ikke det. Sånn. Ja. Det er vel lov å gi seg her, ikke det? Tenk seg, ja, vi kan prøve på noe. Nå var det lynsjokk for alle penger her. Ja. Må det være irriterende på din motstander da, at du fikk lov til å gjøre flere trekk på samme brett etter hverandre. Ja. Siste håp om å kunne slå deg på tid. Røk nok der. Ja. Ikke den altså. Nei, det er jo lov å prøve seg, ikke det der? Ja, nei, det var beste sjansen, det tror jeg, var at jeg hadde overså den. Se her, du. Nei, det, her kan jeg vel snart strekke lav poeng. Men hvor mange partier... Det er bare to ongoing, og du får 10 sekunder ekstra per trekk, så nå kan du egentlig tenke litt. Ja, ja da kan jeg vel også sikkert snart gjort dette her, tror jeg. Der er han gjemt i kroken. Ja, da kommer det i hvert fall bak her, men han går jo bare mellom i tårna. Det er good game dette, vet du. Hva sier du, Erik? Er det kutyme å gi opp? Jeg synes det er helt greit at du gir opp det partiet der. Ja. Jeg tror alle skjønner at her kommer en ny dronning, og dette partiet er ferdig. Ja, bra å gå opp rett parti, da. Ja, det. Torbjørn Ringene Hansen gjorde det feil et par ganger. Han prøvde å tilby remi, men altså, han gjorde det i feil partier. Altså, han gjorde trekket først, og da hopper jo til neste brett, og så tilbyr han remi etter å ha gjort trekket som han gjør i vanlig sjakk. Så det var to motstandere som plutselig fikk et veldig overraskende remitilbud fra Ringene Hansen. Ja. Ja, nei, det er jo sånn det er. Men nå får vi i hvert fall lært litt om hvordan man matter med konge og dronning. Får vi litt teknikktrening på slutten her. Kunne jeg også vise hvordan man patter. Ja, nei, jeg tror vi skal ta oss. Nei, men bra jobb, Morten. 8 seire, 4 tap. Nei, ja. 9 seire ble det når du satt den siste matten, faktisk. Ja, men det var jo mye bedre enn det jeg hadde forventet på forhånd. Ja, altså jeg hadde kanskje litt for god tid. Ja, jeg tror du fikk en bedre score enn Johan Sebastian, så... Ja. Det må være godkjent. Ja, nei, men det var gøy dette. Ja, det var en grei opplevelse å spille simultan. Det var artig det. Så, men det er jo krevende, merker jeg. Ja, du er sliten. Ja, men det var gøy. Det ble jo gitt mye motstand i alle partiene, og det er jo veldig kjekt, sant? Så... Ja, for planen var jo å få til en tidlig matte et eller annet sted. Det dukket aldri opp. Nei, altså enten på min side av brettet, eller på andre siden av brettet, ikke sant? Så, ja. Yes. Så det. Om ikke det er klubbspillere blant de som jeg har spilt på i dag, så er det i hvert fall alle burde ha meldt seg inn i sjakklubb. Det er jo oppfordringer. Ja,
Det er ikke noe skummelt for noen av disse her å gå inn i en sjakklubb, altså. Der er det folk man kan spille jevnt med. Ja, både du og meg begynte i sen alder. Ja, altså jeg begynte vel når jeg var dobbelt så gammel som deg, så... Ja, det er sant. Nei, men det er bra. Ja, men jeg lurer på, vi bare avslutter der, Morten. Nå har du jobbet lenge i kveld. Jo, takk til sånn, da. Greit. Ha det bra. Ha det bra.